Da det bare å ønske hjertelig velkommen til nok en klimafrokost, og denne gangen vi jo i Media City Bergen. Og dagens tema, det stort. Hva status for EUs energiomstilling og klimapolitikk? Og kan EUs klimapolitikk redde verden og Norge? Mitt navn Anne Hjortveit, jeg nestleder i Norsk Klimastiftelse og prosjektleder for dette klimafrokostopplegget. Og tusen takk til alle som påmeldt. Det mange i salen i dag, men det også veldig mange som påmeldt for å sitte hjemme i det ganske land. Velkommen til også dere, og også velkommen til alle innlederne som skal på podiet. Og så det jo sånn at klimafrokost har holdt på siden 2014, og det har vi kunnet gjøre på grunn av Kavli-fondet, som har gitt oss støtte til å drive opplysning om hvordan man kan løse klimakrisen, hvilken politikk som finnes, hvilke løsninger som finnes, og så videre, og så videre. Og den støtten vi veldig glad for, så tusen takk til Kavli-fondet. Og så det jo sånn at Norsk Klimastiftelse har jo hovedkontor i Bergen. Og bergensere flest vil nok si at her det godt og viktig å være uansett. Men i dag vil jeg si at det enda viktigere å være her, eller denne uka, simpelthen. Fordi at man har en klimafestival gående her i Bergen. Varmere, våtere, villere, den arrangeres 3 dager til endes og starter i dag. Og det Universitetet i Bergen, Norsk Klimastiftelse, Bergen kommune, Bjerknessenteret, Skift og fler som da står bak den festivalen. Og så vidt jeg skjønner så det fremdeles ledige både dagspass og ukespass. Og det anbefales, programmet fyldig og interessant på alle vis. Og så til tema. Mens mange av oss fortviler over hvor sent det går å snu utslippskurven, sånn at vi gradvis oppfyller Paris-målene, så har EU vist seg å være et lyspunkt, for ikke si en foregangsregion. Av alle land som har annonsert mål om utslippskutt på 55% innen 2030, så det ingen som har fulgt opp med tilsvarende mye politikk som EU har gjort. Forpliktende ambisjoner og politikk. Og EU har de siste årene fått fart på arbeidet som skal omstille unionen til en økonomi som de kaller frikoblet fra vekst, der veksten skal være frikoblet, det at man tar ut for store ressurser av naturen, og den skal også være frikoblet fra klimagassutslipp. Det ingen liten ambisjon. Og EUs arbeid med nye lover og regler, det går i rekordtempo, og også det har jo noen betenkelige sider som vi skal komme inn på og belyse her i dag. Og for snart 2 år siden så tok Klimastiftelsen det som for oss var et ganske stort skritt, nemlig å samle inn penger og få tak i økonomisk støtte, sånn at vi kunne ansette en egen klimakorrespondent i Brussel. Klimastiftelsen eier jo nettavisen Energi og Klima, og da har vi altså fått på plass en person i Brussel. Og grunnen til at vi ønsker dette så sterkt jo at ja, det veldig mange norske interesser som representert i Brussel, men de ikke representert der for å informere offentligheten, oss vanlige folk, som ikke har kommersielle interesser i noen retning her. Så vi var altså rett og slett på jakt etter å få en person som kunne jobbe for å forsyne offentligheten med pålitelig informasjon innen klima- og energifeltet i EU. Så journalist Alf Ole Ask, som snart kommer opp her, han jo da Norges eneste klimakorrespondent i Brussel. Og han kjenner jo irrgangen i EU-byråkratiet veldig godt. Han har jobbet der som korrespondent både for Dagens Næringsliv og for Aftenposten før. Og kan mye av det som skjer der, veldig mye av det som skjer der. Så Alf Ole, du kan egentlig bare komme opp nå. For du skal nemlig innlede om hva status for EUs energiomstilling og klimapolitikk. Hva vedtatt og hva ligger til behandling. Og hvordan påvirkes Norge. Og etter innledningen din så har vi satt en del tid til at folk kan stille spørsmål. Og da det en regel som gjelder. Vær kort, og jeg kommer rundt med mikrofonen, så tenk nøye gjennom hva dere vil spørre om, og vær fokusert på det som tema i dag. Så Alf Ole Ask, vær så god, ordet ditt. Hallo, hører dere meg? Ja, yes. Ja, så var dette her da. Store knappen. Ja, det var 3 å velge mellom da, ikke sant? Der ja! Nå kommer det seg ut. Ja. Da jeg begynte i Brussel i sommeren 2021, så var hele utgangspunktet at jeg skulle være der da kommisjonen la fram den store pakken sin, det som har kalles for Fit for 55, og som da ikke er det som Financial Times spøkte med, var navnet på helsestudio til Ursula von der Leyen, men da er den største klimalovpakken som noen gang er lagt fram,
og som da i løpet av veldig kort tid faktisk ble ganske mye større, fordi man fikk denne Repower EU og en hel del rekke krisetiltak i kjølvannet av, av krigen. Bare for å kort repetere det som er gangen i lovgivningsprosessen i EU. Det er slik at Europakommisjonen har den suverene retten til å legge frem lovforslag. Det er ikke slik i EU, sånn som det er i Stortinget, at du kan fly rundt og fremme dokument 8-forslag. Men dette skjer jo ikke i et vakuum. Og vi har sett over tid hvordan ikke minst klimapolitikken har ført til at kommisjonen av parlamentet og også av medlemslandene er blitt presset til å legge frem lovforslag. Når dette vel er lagt frem, så skal da rådet og Europaparlamentet på hvert sin side bli enige om hva de mener om kommisjonens forslag. Deretter så skal dette forhandles mellom de to institusjonene, som da skal bli enige sammen med kommisjonen, enige om en tekst som da blir lovteksten. Og så skal rådet og Europaparlamentet hver for seg vedta den teksten som de har blitt enige om, og så kan forslaget tre i kraft. Det som er interessant, det er jo at det er først når vi kommer til punkt 5, at Kongeriket Norge gjennom EØS-avtalen kommer inn i denne prosessen. Da har nå i løpet av de to siste årene regjeringene i EU-landene allerede forankret hele denne lovgivningspakken i sine nasjonale parlamenter, og det er nå vi da i Norge skal begynne på det. Når vi sier at dette går raskt, ja, det var dumt, fordi her hadde jeg da laget noen svarte prikker som bare viste hvor mange av disse som har nådd fase 3. Men det er faktisk bare ett av disse hjørnene her som ikke er nådd i fase 3, hvor altså man nå sitter og forhandler om den endelige lovteksten. Og det betyr at i løpet av halvannet år så har man altså passert noe sånt som 14-15 enten nye direktiver eller dramatiske endringer av allerede vedtatt lover, det som med et fransk uttrykk i EU kalles for acquis. Hvis dere skal reise ned til Brussel og sånn, så må dere liksom lære dere sånne ord, acquis. Det er et sånt ord som man da bruker der nede. Veldig viktig. Det gjenstår en del viktige ting å gjøre. Det hadde ikke vært EU hvis det ikke sparker en del ting nedover nedover veien. Og det, noen av disse tingene er større, og noen av dem er mindre. CBAM, som er en slags karbontoll for varer som skal inn i EU, som da blir innlagt en avgift som skal utligne det man i EU betaler i CO2-avgift eller i kvotekjøp. Der ligger det en del floker som enda ikke er løst, blant annet hva man skal gjøre med eksporten fra EU og til tredjeland, for eksempel i Afrika, som da konkurrerer med aluminium, stål, sement, kunstgjødsel, fra for eksempel Kina. Så har vi sett den siste tida at plutselig Tyskland har lagt seg på tvers når det gjelder vedtaket om utslippsfri, at man ikke skal selge biler med forbrenningsmotor etter 2035. De vil da ha et unntak som innebærer at man skal kunne gjøre det dersom man bruker såkalt e-fuel. Så har man en del småting rundt klimafinansieringen av et sosialklimafond, og det er også en del sånne ting som skal løses rundt ETS, altså kvotehandelen for skipsfart og luftfart. Og det kommer helt sikkert til å dukke opp noen flere sånne småting, men det store bildet det er at EU er on the track, for å si det sånn. Så er da spørsmålet, hvordan det står med oss? Jeg er så veldig glad i dette bildet her. Ikke bare fordi at det er regjeringsadvokat Fredrik Sejersted som har tatt det, og som dokumenterer at han skal være glad han blir jurist og ikke pressefotograf. Men dette er tatt fra Europautredningen, og er tatt i ca. 2011 og viser biblioteket i Senter for Europarett i Oslo.
Det dere ser av permer her, det de lovene som Norge aksepterte fra EØS-avtalen trådte I kraft I 1994 og fram til ca. 2011. Dessverre så har de fått elektronisk databehandling, som det heter I min ungdom, også på Senter for Europarett, så de har ikke lenger papirkopier av lovene, så det ikke mulig å ta det bildet etter 20 år, for eksempel. Men dette gir et veldig godt inntrykk av hvordan vi svelger unna lover, og med lov skal landet bygges, men ikke ødes, som det står I Frostadalen-loven. Og dette viser jo da noe av det som kompleksiteten, jeg skal komme litt mer inn på det, når dette gjelder, denne klimapakka. Og så da spørsmålet, hva skjer da I de såkalte NILS-landene? Dette var et begrep som ikke brukes mye lenger, men som ble brukt på 90-tallet, nemlig Norge, Island og Liechtenstein. Det som skjer når vi kommet til punkt 5, det jo at dette skal samordnes på EFTA-siden. Og der da situasjonen den at hvert land har vetorett, fordi det må være enighet på EFTA-siden når man da enes om hvordan man skal implementere, som det heter, alle disse EU-lovene I EØS-avtalen. Det betyr at Liechtenstein har da nærmest vetorett når det gjelder tempo og gjennomføringen av lover I Norge. Og det ganske interessant, fordi at Liechtenstein ble først medlem av EFTA, da EØS-avtalen trådte I kraft I 1994, og det ble ikke stilt noen som helst krav om at Liechtenstein skulle utvikles I mer demokratisk retning. Europarådet slått fast at Liechtenstein ikke et demokrati, og når vi da krangler om åpenhet og innsyn på EFTA-siden, så kan da Liechtenstein si nei, og de gjør det, som gjør at den demokratiske utviklingen I EU har gått ganske raskt. På EU-siden så nasjonale parlamenter, Europaparlamentet har økt innsyn og økt medvirkning I lovgivningsprosessen, mens på EFTA-siden har det stått stille siden 90-tallet og faktisk gått tilbake. Vi ser at vi allerede nå ser konturene av noen punkter hvor vi allerede har sett at vi kommer til å få problemer. Det gjelder for eksempel islendingene, som har allerede varslet at de vil ha et unntak for utvidelsen av ETS for flybransjen. Og Norge, Espen Barth Eide var I Stortinget I januar, og varslet at Norge kommer til å få problemer med å innføre eller tempo når det gjelder innføring av ETS for skipsfarten. Det betyr at I en periode så kan da Norge bli en slags frihavn for miljøsyndere I skipsfarten. Konkret vil det bety at hvis du seiler fra USA til Europa, så vil du, når de har gjennomført denne ordningen, så vil du betale 50% CO2-kvote fra USA til Hamburg. Men du vil ikke behøve å betale hvis du for eksempel seiler innom I Norge. Da vil det være gratis, og så vil det være 50% fra Norge til Hamburg. Vi med I ordningen, så vil det være 100% mellom Norge og Hamburg, og 50% mellom Norge og USA. Så det betyr at plutselig så kan vi, fordi at disse tingene forsinkes, bli en frihavn for miljøsyndere, og vi kommer til å stå overfor en betydelig utfordring, for vi har aldri presset igjennom en lovpakke av en sånn størrelse som det vi nå skal gjøre I EØS. Og EØS ikke, for å si det forsiktig, konstruert for dette. Det her var man veldig opptatt av da man hadde den store EØS-utredningen I 2012. Nettopp at EUs satsing på pakker, og EU elsker å lage sånne pakker, de la frem en I går, som omfattet strømreformen, og de kom igjen I morgen. Det liksom, og de ofte så lager de sånne pakker som ikke har noe med hverandre å gjøre heller, bare for å lage en pakke. Men dette kommer til å skape en betydelig utfordring, og man skal få dette gjennom I Stortinget. Det var bakgrunnen for liksom det rent formelle. Så
må jeg jo si, da jeg begynte i Brussel, Anders og jeg, vi hadde liksom snakket mye om denne Fit for 55, og CO2-kompensasjon og andre interessante ting. Men da krigen kom, og da vi merket utover høsten at spenningen økte, så fikk dette her en helt annen dimensjon. Og det er en ting som slår meg når jeg overværer energi- og klimadebatter i Norge, sammenlignet med det jeg opplever i Brussel, eller når jeg under franske formannskapet var i Paris, eller i Praha under det tjekkiske. Og det er at i den norske debatten så er nærmest sikkerhetspolitikk som en viktig del av energi- og klimapolitikken nesten fraværende. Vi diskuterer liksom utfasing av gass med perspektivet, er liksom hvor mye gass vi kan få solgt. I EU-debatten, eller i EU er debatten mer av den typen, liksom, hvor lenge kommer de til å trenge gass, og hvor raskt kan de gjøre seg uavhengig av gassen. Sånn at det sikkerhetspolitiske, og det er nesten litt sånn i EU, når du snakker med folk at det å installere varmepumpe er liksom å delta i kampen mot Putin, på en måte, for å si det litt sånn overforenklet. Men det er altså en helt annen bevissthet rundt sikkerhetspolitikk, rundt krigsfrykten, i den debatten som du opplever nede på kontinentet, fra Danmark i nord og sørover, ta også med Stockholm for så vidt under det svenske formannskapet i EU som er nå, enn det jeg synes jeg opplever i Norge. Man kan jo innimellom, så kan jeg liksom ha en sånn betraktning på at noen ganger så synes jeg det er litt, sånn litt rart, fordi det finnes jo en slags sånn EU-vind som blåser over Norge når det gjelder medlemskap. Men det er jo litt interessant at en del av de som er mest for å melde Norge inn i EU, samtidig er de som er mest for en energipolitikk som egentlig bare blir vellykket dersom EU mislykkes med sin klimapolitikk. Jeg vet at de ikke liker å bli minnet på det, men det er likevel faktisk en betydelig grad av sannhet i det. Så er det da liksom, hva var tidsskiftet da krigen kom? I desember, rett før jul i desember i 2021, så var altså det store temaet hvorvidt man skulle endre kvotehandelsregimet, hvorvidt man skulle bremse Fit for 55, og ikke minst handlet dette om å gripe inn i strøm- og gassmarkedet, hvor da gass- og strømprisen hadde steget. Jeg husker da var Magdalena Andersson ny svensk statsminister, og vi satt og møte med henne klokka 1 om natta. Det er det flotte som er i Brussel, da stevnemøte med statsministeren sånn 3-4 om morgenen og sånn. Men når jeg er på toppmøter. Men hun sa da til oss at nei, ja, nå ordner dette seg, og vi møtes igjen i morgen tidlig. Så gikk vi hjem, så gikk det 2 timer, så løftet toppmøtet ut hele kapitlet om energipolitikk. De vedtok rett og slett ingenting, fordi de ikke klarte å være enige. De klarte ikke å bli enige om noe som helst, særlig takket være polakkene. Og det var situasjonen da vi gikk inn i 2022. Og så kom krigen, og så samlet de seg til Versailles omtrent samtidig som vi hadde klimafestivalen her i fjor. Og så var det et helt annet EU som kom ut av den situasjonen. EU har klart seg veldig bra. Avhengigheten av russisk gass er redusert betraktelig. I dag er det under 10% av den gassen som brukes i EU som kommer fra Russland. Det er stort sett i landene helt i øst som ikke har noe alternativ. Før krigen så var det 44%. Noe sånt som 150 milliarder kubikkmeter. Gikk litt opp og ned med LNG. EU har kuttet gassforbruket med 19%, og de har nå mye gass på lager.
Men det er helt klart at de har betalt en høy pris for dette i form av euro. Og de har også gjort det fordi at det å spare energi på denne måten er ikke gjort i en håndvending. Det man har sett at sol og vind utgjorde 20% av kraft i Europa i 2022 og har passert gass for første gang. Solenergien har økt, og energisparingen har redusert behov for gass. Og det som er kanskje mest interessant at EIA for kort tid siden viste at de globale energirelaterte utslippene har økt med 1%. Det er selvfølgelig ikke bra, men prognosene var så uendelig mye verre. Jeg skal ikke bruke mer tid på det. Kirsten kommer til å dra gjennom litt mer spesifikt om fornybar delen av det som nå skjer i EU, men det er ganske dramatisk. Men så er det sånn da, for oss som er født pessimister, som dermed sjelden blir skuffet, vi vet jo at ting kan gå galt. Og det er fullt mulig at de kommer til å gjøre det i EU også. Det er en ting som da man i Bergen vet man ikke kan stole på, det er jo været. Og det er helt klart at været er helt avgjørende for om man skal klare den kommende vinteren. Det som har skjedd nå er på en måte at situasjonen akkurat nå virker ganske bra. Det er mye på lager av gass. Man kommer kanskje ut av lagersituasjonen med 50%. Man kom ut i fjor med 20%. Og det gjør liksom at ansiktsfargen har kommet litt tilbake blant de folka i kommisjonen som styrer med dette. Men det er en lang rekke usikkerhetsmomenter som gjør at man enda ikke er på tørt land, for å si det sånn. Det store spørsmålet er jo den politiske biten av dette. Holder samholdet i EU? Da svenskene tiltrådte formannskapet for noen få måneder siden, så sa de at det viktigste i dette halvåret som vi er inne i nå, det er at EU klarer å holde sammen, og at Putin ikke klarer å splitte dem. De har klart å vedta 10 runder med sanksjoner enstemmig, også med Viktor Orbán ombord. Og de har en bred enighet om politisk og militær og økonomisk støtte til Ukraina. Det som er problemet er at det blir vanskeligere og vanskeligere å komme opp med nye sanksjoner etter hvert som krigen på bakken i Ukraina blir mer og mer brutal. Og i tillegg så ser vi nå at uenigheten i andre typer saker kommer til overflaten i EU, som på en måte krigen har lagt et slags teppe over. Det er for eksempel hvordan man skal møte IRA. Helt konkret er det også det samme med tyskerne og forbrenningsmotoren. Det er sånne enkeltsaker som kommer til å gjøre at, og ikke minst det de la frem i går, nemlig markedsreformen for strøm, som kommer til å bli en utrolig viktig sak for å se om hvordan EU da klarer å enes om dette. Samtidig er jo dette et slags uttrykk for en viss normalisering da, etter ett år med krig. Men det er ikke slik at den normaliseringen gjør at det er mindre oppmerksomhet på krigen i Ukraina i EU i dag enn det var for eksempel for noen måneder siden. Og det hjalp jo ganske betydelig når den ukrainske presidenten var på siste EU-toppmøte personlig, og ikke bare på link, som han har vært på alle EU-toppmøter siden krigen brøt ut. Så er da Fit for 55 ble lansert, så var en av de viktige tingene som kommisjonen understreket nettopp
hvordan man skulle få dette grønne skiftet til å være sosialt og ikke øke de sosiale forskjellene. Man hadde da hatt rundene med de gule vestene, og man fryktet at det igjen skulle komme til å prege medlemslandene, og ikke minst av Frankrike. Franskmenn er som kjent slik at de elsker revolusjon, men hater forandring. Det en god kombinasjon. Det blir mye bra overskrifter av det. Noe av konsekvensene av den energikrisen vi har vært igjennom, det jo at den såkalte energifattigdommen i EU øker. Det finns ingen klar definisjon av hva energifattigdom er. Noen mener at du må velge mellom varm mat eller varme opp husrett, men det ingen ordentlig definisjon. Men vi vet fra Eurostat at i 2021 så var 7% av EUs befolkning karakterisert som energifattige. Og det var da stort sett i Litauen, Bulgaria og Kypros som var hardest rammet. Det man vet nå at dette tallet uendelig mye større. Og det som politisk sett antageligvis det største problemet, det at denne energifattigdommen eter seg inn i den lavere middelklassen i større og større grad. Og det et politisk mye større problem, fordi at da begynner man å nærme seg sosiale grupper som jo faktisk også bruker stemmeretten i mye større grad. Vi ser rundt omkring i Europa at matkøene øker for å få gratis mat hos Frelsesarmeen og så videre. Vi ser av prognosen at gassprisen, selv om den nå mye lavere enn hva den var i august, den var på over 350 euro, så den nå ned på 45, men det fortsatt 3-4 ganger høyere enn en normalpris. 40 euro, det var omtrent på det nivået hvor vi i energi og klima lærte oss formelen, du husker det, Anders, som det å gjøre journalister med lommekalkulator, det det verste du kan gjøre. Men vi klarte da, sier å regne ut hvor høy gasprisen skulle være før du liksom da fikk en strømpris som var vanskelig å leve med, for eksempel i Norden. Og vi godt over det med den gasprisen som ligger der. Jeg skal komme litt tilbake til det, men disse kostnadene har for EU-landene blitt så store at statsbudsjettene ikke lenger hjelper til. Og nå sier IMF og EU at dere må hjelpe de fattigste og ikke bruke så mye penger på alle de andre. Det kommer politisk sett ikke til å være noen enkel operasjon. Så er det liksom litt spørsmål. Hvorfor er det at man ikke ser de store protestene på virkningen av klimapolitikken og av energipolitikken rundt omkring i EU i dag? Jeg tror, man skal være litt forsiktig med å overtolke sånne meningsmålinger. Jeg har vært politisk journalist i så mange år, og dette har jeg drevet med. Overtolke, mener jeg. Men hvis man ser på disse tallene, så ser man jo at det en utbredt forståelse for masse av de tiltakene som gjøres i dag. Og det som jeg var inne på tidligere, det en annen type debatt. Ikke sant? Det altså 84% i EU, og det sikkert en viss variasjon mellom landene, som sier at drastisk kutt i forbruk av energi og varer, uten det så styrer vi mot en katastrofe. Så ser man jo da at til lenge vekk man fra Ukraina, USA for eksempel, ligger jo langt nede, men det har jo også noe å gjøre med at jeg ikke helt sikker på om, jeg bodde og jobbet i USA for Aftenposten i nesten 5 år, jeg ikke helt sikker på om alle USA vet hvor Ukraina er. Fordi de mener at USA liksom stort nok for dem. Men det ganske interessant å se at nærheten til begivenhetene i Europa har økt dramatisk forståelsen for tiltakene. Så tilbake litt grann til de økonomiske konsekvensene av dette. Altså i 2022 så brukte man altså hele 1,2% av BNP ble brukt på ulike støttetiltak. Og det man skal være klar over at dette ekstremt skjevt fordelt.
Tyskland har alene brukt over 50% av den statsstøtten som EU-kommisjonen har tillatt å bruke. Legger du på Frankrike og Italia, så det nesten på 90%, og det det 24 land som deler resten. Nå det 16 land som har for store budsjettunderskudd til, i forhold til de reglene EU har. Og i 2024 varsler EU at de kommer til å stramme inn. Nå festen over, covid og energikrisen. Nå skal man tilbake til den økonomiske politikken man førte tidligere. Og dette kommer til å bety store ulikheter internt i EU. De 16 landene, og mange av dem de små og fattige, men ikke bare Belgia for eksempel, langt fra å klare dette her. De kommer til å halke etter, og dette også et kjempeproblem for det indre markedet i EU. Så hva fører dette til da? Jo, det EU da gjør, det at man da bestemmer seg for at man da må se litt på innretningen på dette markedet. Du kan ikke subsidiere deg lenger ut av denne krisen. Det har EU forstått parallelt med alle de tiltakene de nå gjør. Du klarer ikke å spare deg ut av det ved hjelp av tiltak på kort sikt. Men du nødt til å gjøre noe med prisen på energi, for ellers så går det dårlig. Og da kom man så opp med den ideen at det markedet det noe galt med. Men et mye mer dristig spørsmål jo om det det at det nasjonalstaten som bestemmer hva slags energi som skal produseres, som en vesentlig del av problemet. Det betyr, enkelt sagt, at EU kan ikke bestemme at Frankrike ikke skal ha 70% atomkraft i sin strømforsyning. Det et helt nasjonalt ansvar. Og hvis kommisjonen, det jo noen i Norge som mener at EU via ACER eller noe sånt, så kunne blande seg inn i denne type spørsmål i Norge, utelukket. I det øyeblikket kommisjonen nærmer seg å gjøre noe som helst som innebærer at de skal diktere et medlemsland sin energimix, så får de en rapp over fingra som gjør at det prøver de seg ikke på. Så, men når du da har en masse uregulerbar kraft som du pumper inn i systemet samtidig som den viktigste forsyneren din av energi, nemlig Putin, da tilter, som han da gjorde i februar, så oppstår det da et spørsmål om hva du skal gjøre. Og det EU da ender opp med, det ofte at de finner opp et sånt litt morsomt begrep, som veldig vanskelig å forstå. Og det de da har landet på, det reform av markedsdesign. Det og den la de da fram i går. Og hele forutsetningen for denne reformen av markedsdesign, det at det da ikke skal være en reform av selve markedet, men av bare en del av denne markedet og hvordan det virker. Så hvorfor de da legger fram denne reformen av strømmarkedet, mens de jo har tallerken full av alle de andre tingene? Jo, det nettopp fordi de må stabilisere prisene og sørge for at forbrukerne får nyte godt av billig fornybar kraft. Det har gått raskt i svingene med å lage denne pakka, men den antageligvis helt nødvendig, også fordi du må stanse subsidiekappløpet internt i EU, og du må sikre det indre markedet, og du må sikre investeringer i fornybar kraft og energieffektivisering. Dessverre det ingen ordning som bedre på å få folk til å spare strøm enn å skru opp strømprisen. Det ingenting som får folk til å investere raskere i solceller på tak enn når strømprisen høy. Problemet bare at den har noen andre utilsiktede virkninger. Så det de har kommet opp med en liten reform. En av grunnen til at de ikke gjør noe større grep, en ting at det veldig omstritt, men det andre at det tok x antall år, ganske mange år, å lage det strømmarkedet vi har i dag, og som Norge knyttet til. Alt dette vil være EØS-relevant.
Så de velger å gjøre en liten reform, som målet skal være vedtatt i høst, sånn at den kan trå i kraft neste år, når prisene regnet stiger igjen, når det blir kaldt og det blir vinter. Nøkkelen i denne reformen at man skal ha mer langsiktige kontrakter i EUs energimarked, og man skal ha ulike typer kontrakter. Folk skal kunne ha mer enn én elmåler hjemme, ha mer enn én kontrakt med én leverandør av strøm. Man lager en slags prisbarberingsmekanisme som gjør at ja, man kan gripe inn i markedet dersom prisene helt går bananas. Men jeg var på sånn bakgrunnsbriefing med kommisjonen på mandag. Det er ikke noe tvil om at dette er det virkemidlet kommisjonen ikke har lyst til å bruke. Men de er veldig opptatt av at dette ikke skal ødelegge for investeringer, og de skal altså bruke såkalt differanskontrakter for fornybar. Det betyr altså at de lager et kontraktsystem hvor staten skal gå inn og ta risikoen. Det betyr at den som produserer fornybar energi og atomkraft, ny fornybar energi, ny atomkraft, sikret en pris. Går kraftprisen under det, så dekker staten det. Så legger de et tak. Går kraftprisen over det, så tar staten den merinntektene og fordeler den til forbrukerne ut fra deres forbruk av kraft. Dette en ordning som bare vil gjelde den type kraft som krever statsstøtte. Sånn at det man kan si nå at EU har jo hele veien slakket på statsstøttereglene og tillater mye mer statsstøtte nå enn hva de gjorde tidligere, og en del av disse ordningene videreføres i EU. Dette kommer til å bli det store stridsspørsmålet, og som griper inn i Fit for 55, griper inn i Repower EU mellom EU-landene. Vi ser allerede at det en slags koalisjon av uvilje til å ha store reformer, og der har du liksom disse landene som ramset opp der, i og med at Sverige står i blått der. Det ikke fordi at jeg skal henge ut Sverige, men svenskene har ikke undertegnet disse brevene fordi de nå formannskap, så det de som har ansvaret for å forsøke å lappe sammen kompromissene. Men det ikke noe tvil om hvor svenskene står i dette bildet. De vil ha en minst mulig reform. De vil slå ring om markedet. Og årsaken til dette jo ikke bare politisk, at de mer for fri marked enn mange andre, men det har også noe å gjøre med hva slags energimiks de har. For eksempel det sånn at Tyskland, som har mye gass og kull i sin portefølje, og har råd til subsidier, det har de fleste av disse andre landene også, de faller da ned på en liten reform, fordi de, for det første så har de da innslag av gass som driver strømprisen, og de har råd til subsidier. Norge støtter i hovedtrekk alliansen av de uvillige. Jeg ikke helt sikker på om Senterpartiet har fått det med seg, men det i hvert fall det som står i det brevet som Terje Aasland har sendt til EU. Men koalisjonen av de reformvillige, det i første rekke Frankrike og Spania. Frankrike som har mye atomkraft, som da får veldig mye negativt innslag av strømprisen som drives av gassprisen. De i ulik grad opptatt av inngrep i markedet. Franskmenn har aldri vært spesielt engstelige for å bruke staten som virkemiddel. Og det også slik at mange av disse, ikke Frankrike, men Spania for eksempel, og lang rekke av de landene i sør, som Hellas, Portugal og videre østover, mangler penger til å subsidiere produksjonen av energi, eller å bruke mye penger på husstandene på dette. Så skal jeg
siden jeg i Bergen. Og dette jo en by som da, man åpenbart tror at atomkraft løsningen på alt. Og det ingen tvil om at atomkraften har et mye mer positiv positiv sånn klang i ørene til en lang rekke folk nede på kontinentet enn ved hva den hadde bare for kanskje et par år siden. En av årsakene det jo at man har innlemmet både gass og atomkraft på visse vilkår i det som heter taksonomien, som altså regelverket for bærekraftige investeringer i EU. Men hvis man da kommer til et land som har atomkraft, så vil ofte edrueligheten i debatten om atomkraftens muligheter og begrensninger være noe større enn hva man kan se blant de nyfrelste i de landene som da ikke har atomkraft. Nå skal det parentes merket at Norge var i sin tid på 50-tallet det første landet utenfor atomvåpenmaktene som da bygde en reaktor på Kjeller. Men så fant vi olje, og så ble det aldri noe atomkraft i Norge. Men veldig mange av de som på 70-tallet utdannet seg på NTH, innenfor nukleær teknologi, de møter jeg igjen når mine artikler trykkes i Teknisk Ukeblad. Og de har da overvintret eller hatt politisk asyl i Hydro og Equinor. Og nå kommer de og skal fortelle oss alle at de har egentlig sittet på løsningen hele tiden. Det er bare vi andre som ikke har skjønt det. Men noe av det som problemet med den atomkraften vi har nå nedover i Europa, det at den gammel. Altså, atomkraftsatsingen i Europa skjedde jo i kjølvannet av oljekrisen. Og det vil koste bare å holde den på dagens nivå store pengesummer. Når jeg snakker med folk i kommisjonen, så det ingen av de som tror på at det kommer til å komme noen særlig nye atomkraftlande i EU. Men veldig mange regner med at de landene som allerede der, stort sett kommer til å fornye og investere i atomkraften. Har jeg holdt på lenge nå? Ja. Så skal vi da gå inn for landing. Det klart, EU litt sånn som Norge, de litt opptatt av å spille en rolle i verden. Og klimapolitikken har de siste 10-15 årene spilt en rolle i EUs utenrikspolitiske ambisjoner. Jeg kom til Brussel som korrespondent for Aftenposten i 2005. Juli 2005. Da var situasjonen i Brussel at EU på det tidspunktet var inne i kanskje sin til da verste krise. Da hadde franskmennene og Nederland hadde hatt sin første folkeavstemning i Nederlands historie noen gang. Og da stemte de ned EU-grunnloven. Og en av de tingene som den nyvalgte forbundskansler i Tyskland, Angela Merkel, den gangen brukte for å gjenreise EU, også som utenrikspolitisk aktør, det var klimapolitikken. Og det var ganske interessant å se hvordan hun grep det der, og som da Barroso, kommisjonens formann, åpenbart ikke forsto noen ting av, men hun tok det grepet ganske, ganske tidlig. Slik at på en måte så var makten som EU på det tidspunktet hadde var veldig knyttet til handelspolitikk, WTO-forhandlinger, hvis dere husker det. Men fru Merkel, hun grep da klimapolitikken, og sakte men sikkert begynte man å se konturene av EUs klimapolitikk. Så det... Jeg har tenkt mye på det, et av Annes sitt spørsmål, liksom, kan EU redde verden? Nei. Vi får håpe de kan redde Europa, det får jeg holde. Men det noe med EU sin historiske rolle som ganske viktig også i klimapolitikken. EU har jo levert veldig mye standarder som har blitt viktige for
veldig mange andre land. USA for eksempel. USA jo ikke noe enhetlig marked med alle sine delstater, men EU et enhetlig marked, og på den måten så representerer de liksom standarder som flyttes over til som andre land forholder seg til. Jeg mer usikker på om du liksom kan flytte den europeiske politiske tenkningen og løsningene direkte over til andre verdensdeler. Det har man vel historisk sett ikke vært så vellykket med for å si det sånn. Men det finnes flere biter av denne Fit for 55-politikken som kommer til å få betydelige utenrikspolitiske konsekvenser. Altså, EU har for det første nå levert på lovgivningssida, slik at det faktisk da et marked på med var nesten før briten gikk ut en halv milliard mennesker, som forholder seg til det samme lovverket og det samme markedet. CBAM, som innebærer at man stiller krav til at de som eksporterer ting inn i EU også skal ha betalt de samme avgiftene, har vært underlagt det samme regimen eller utslipp, kommer til å få konsekvenser, og allerede nå så gnelder de kineserne kraftig når det det der, mens man ser at amerikanerne i ferd med liksom å justere seg i retning av dette. Karbonklubben jo en tysk oppfinnelse, hvor de liksom sier at land i verden som har en ganske lik politikk når det gjelder utslipp, skal da kunne liksom leke sammen og være en klubb som man da kan mye enklere eksportere, drive handel og så videre. Inflation Reduction Act, denne Biden-pakka, har en lang rekke utfordringer, fordi den viser jo på mange måter at mens vi her på berget straffer de som forurenser, så vil amerikanerne gi subsidier for å få dem til å slutte å forurense. Men samtidig, når støvet fikk lagt seg i alt den pakka, så begynte jo en del politikere i Europa å si at ja, det jo ikke sånn at ikke vi i Europa også subsidierer bedrifter. Det holder jo å nevne CO2-kompensasjon, som i de neste årene kommer til å beløpe seg til 100 milliarder kroner i Norge, og som i forrige periode, 7-årsperiode, var på 8 eller 9 milliarder. Så det jo noen penger her i dette systemet som ruller også her. Så det spørsmål som, når det kommer til de sånn, neste klimakonferanse i FN-regi, hva slags rolle vil EU spille? De forsøkte å lage et mandat allerede nå, og det var ganske interessant at de klarte ikke å bli enige om det mandatet, fordi at EU dypt splittet i synet på hvorvidt de skal promotere atomkraft som en lavkarbonenergiform på verdensbasis. Det ikke noe tvil om hva franskmennene mener, og det ikke noe tvil om hva tyskerne mener, og dermed så EU dypt splittet i det synet. Så liksom, EUs internasjonale rolle i klimaarbeidet vel som virkeligheten. Den både svart-hvitt og litt grå. Torsdag så kommer denne Zero Industry Act. Dette som da handler om mineraler og batterier og så videre. Det vi vet om den at dette en av de tingene hvor vi kommer til å se sporene av en ny proteksjonisme i EU. EU skal øke selvforsyningsgraden. De skal bevare industriproduksjonen i EU. De skal ikke komme i den situasjonen, sier Frans Timmermans, kommissæren for det grønne skiftet, at vi liksom i Europa finner opp solpaneler, og kineserne produserer. Norge forsøker å henge seg på dette. Vi har en ikke undertegnet avtale om disse spørsmålene, som Vestre har forsøkt å fremstille som en allerede inngått avtale. Men den ligger nå der. Den ikke undertegnet. Vi har en større avtale som von der Leyen og Jonas Gahr Støre tok initiativet til for litt over et år siden,
som ikke undertegnet. Årsak til det blant annet at Norge forsøker å få EU til å si at det vi skal utvinne så mye olje og gass som mulig fra Barentshavet. Det kan ikke EU si, fordi EU har faktisk en såkalt strategi for arktiske strøk, som, hvor det står at de skal jobbe for å stanse olje- og gassleting i arktiske strøk. Det som kommer til å være interessant der, det hva skal skje med havbunnsmineralene. Fordi EU har jo sagt at det ok å utvinne havbunnsmineraler, som i hvert fall mer forurensende enn olje- og gassboring, så lenge du ikke har noen blowout. Men selv der begynner jo da EU nå å ha ganske ulike meninger. Den franske presidenten har vært ute og sagt at man ikke bør utvinne havbunnsmineraler. Det ikke så rart, fordi at Frankrike har ikke noen havbunnsmineraler, og da det veldig lett å være mot havbunnsmineraler. Han også mot å dele ut for så vidt konsesjoner for olje og gass på land i Europa, fordi det ikke lenger noe olje og gass å utvinne på fransk jord. Hvis du ikke skal ta skifergassen, men den ligger i vindistriktene, og det kommer ikke til å skje. Sånn sett så kan man si at franskmennene som alle andre. De seg selv nærmest. Hvis jeg skal oppsummere dette, så det slik at nå det lovmessige rammeverket for EUs klima- og energipolitikk mer eller mindre på plass, og så skal man gå fra lov til handling. Men EU må lykkes med økte investeringer og lavere stabil pris på energi. Og alle de tiltakene de gjør nå har akkurat det der som en overordnet en overordnet målsetning. På det internasjonale området så det utrolig viktig at de nå unngår en subsidie- eller handelskrig med USA, som fører til økt proteksjonisme. Det vil antageligvis skade EU mer enn det kommer til å skade USA. Så ser vi at krigen har økt tempoet i omstillingen, og det store spørsmålet der jo om både samholdet og det tempoet vil vare. Og du ser også nå at hele diskusjonen rundt både EUs samhold og forholdet til USA også endrer på en måte diskusjonen om subsidier og bruk av virkemidler internt i EU. Det ingen tvil om at EU blitt mye mer statsvennlig enn hva de var den gangen da, tilbake til liksom Delors-tiden og 90-tallet. Mye kan fortsatt gå galt, avhengig av været, geopolitisk utvikling og politisk utvikling i ulike EU-land. Det valg i EU, det sagt, hele tiden, et eller annet sted. Og vi har jo sett at populistiske, høyrepopulistiske partier, venstrepopulistiske partier og så videre har framgang, og at også stabiliteten i EU truet innenifra. Og det blir et utrolig interessant valg til Europaparlamentet neste år, fordi Europaparlamentet jo en institusjon som stadig får mer politisk betydning, ofte ikke rent formelt, men reelt i forhold til at det da et folkevalgt organ som på mange måter reflekterer strømninger i Europa. Og så slutter jeg vel litt der jeg begynte, at Norge og NILS-landene dårlig forberedt på denne store lovpakken, og dermed kanskje ikke så veldig godt forberedt heller på de endringene som nå kommer. Vi tilpasser oss ikke utfordringene som EU skaper, og vi henger vel noe etter i å møte klimautfordringene i det tempoet som vi nå ser at EU gjør. Dette ikke bare suget av eget bryst. Miljødirektoratet leverte en oppsiktsvekkende uttalelse når det gjaldt Fit for 55 i august-september 2021,
hvor de advarte kraftig mot at dette en stor pakke, det kommer til å gå fort, og ikke minst advarte mot at Norge da ikke har kapasitet til å gjøre til å ta imot den pakka. NUPI, på oppdrag fra Utenriksdepartementet, lagde en utredning også som kom i 2021, hvor den beskrev at Norge ikke satt opp, rent sånn i forhold til regjeringene, på en måte som gjør at vi matcher det som nå skjer på europeisk nivå, hvor man ser hele den energipolitikken mye mer tverrfaglig, mens man i Norge fortsatt sitter igjen i sine siloer i hvert departement og styrer med disse tingene. Så det går vel da kanskje an å oppsummere og si at man på EUs vegne kan være betinget optimist, men at det litt igjen når det gjelder Norge. Takk for meg. Du får bare bli stående. Det høres jo ikke ut som det litt igjen når det gjelder Norge, men ganske mye. Men hvor lenge vil da EU finne seg i at Norge utsetter og implementerer nye lover og så videre? Ja, det er et godt spørsmål, fordi EØS-avtalen litt sånn merkelig skrudd sammen, at så lenge du ikke har tatt lovgivningen og sagt at den EØS-relevant, så kan du egentlig dytte på den. Altså den såkalte fjerde energipakke, eller vinterpakken, eller hvilket navn den nå har, denne uka her, den har vi jo sittet på i mange år, ikke sant? Da vi meldte oss inn i ACER i 2017-18, så hadde vel den ligget der i 7-8 år. Så det liksom, men det som har kommet til å være utfordringen her, det at en del av denne lovgivningen vil jo slå inn i det indre marked, som vi en del av. Som jeg nevnte dette med skipsfarten for eksempel, og det kommer til å komme flere slike saker etter hvert. Og da vil jo kravet fra EU være mye mer bastant om å få dette inn, fordi det kommer til å få konsekvenser for det indre markedet. Men du har jo forklart oss nå at Norge dårlig forberedt på alt som kommer, og at Norge kommer inn i det femte trinnet når de har holdt på noen år i EU. Og da spørsmålet, hvordan kan det norske næringslivet da forberede seg, selv om ikke myndighetene i Norge gjør det? Ja, man har NHO, mange store organisasjoner jo plassert i Brussel, og de blir tatt hånd om, men det jo et annet næringsliv som litt mindre, og som ikke har på en måte de store ressursene som for eksempel NHO og andre har. Ja, og det helt korrekt, og det jo en av de tingene som er en utfordring her, fordi at hvis du ser på hvordan det skrudd sammen i Brussel, så det slik at alle de store selskapene der. Du kan se at liksom Statkraft og Equinor og Hydro og Gud vet. Og de har en slags egen utenriksavdeling, altså en slags utenrikstjeneste. Og det er ingen grunn til å kritisere de for at de til stede i Brussel og gjør jobben sin. Men det interessante at det bare Orkla som der nede, som ikke har staten som en vesentlig eier. Og da har du altså statsselskaper som helt eller delvis eid av staten, som jo driver sin egen utenrikspolitikk, og som også på mange måter definerer det som den norske EU-delegasjonen gjør, gjennom det de har kalt Team Norway. Så det interessant for et land som har hatt NAV-skandalen og EØS, å diskutere blindsoner, at vi kanskje i ferd med å lage en ny blindsone i klimapolitikken. Interessant. Kan du utdype, dette et stort spørsmål, kan du utdype noe om hvordan EUs arbeid med klima- og energiomstilling kommer til å påvirke næringslivet fremover? For dette jo så enormt at... Nei, altså det kommer til å påvirke næringslivet på en lang rekke områder. Jeg mener altså, du kommer til å få alt fra krav til bygninger. Altså næringsbygg vil ikke bli bygd lenger uten solceller på taket. For eksempel, bare for å ta et sånt eksempel, du vil ha en lang rekke helt konkrete ting. Altså denne CBAM i forhold til eksport vil fase ut ganske raskt frikvoter. Så utdyp det litt grann. Nei, altså, jo, det betyr altså når du da øker, altså vedtaket jo at når du øker avgiften som for eksempel da kinesiske aluminiumsprodusenter må betale for å komme inn på det europeiske markedet, så skal du tilsvarende fase ut frikvotene for europeisk industri. For da jo såkalt like konkurransevilkår.
Så dette betyr jo at på sikt så skal man jo ikke ha det kvotesystemet med disse frikvotene som det man har nå, men man skal jo da lage et system som da gjør at man har fri og lik konkurranse. Her er det mye som gjenstår. Så du nevnte dette med skipsfarten, og det er jo sånn at både skipsfarten og luftfarten, det har jo vært sett på som veldig vanskelige sektorer å dekarbonisere, simpelthen fordi at det er så internasjonalt. Så da må man jo, altså hvis man bare begynner et sted, så blir det jo å legge på avgifter og så videre, og prøver å omstille seg, så blir det jo dyrt. Hva betyr dette nå, at EU vil innlemme både skipsfarten og også skjerpe reglene for internasjonal luftfart, som del av den Fit for 55-pakka? Hva betyr det for relevant norsk næringsliv nå? Nei, det vil jo bety, ja, for en ting det betyr er at jeg tror det blir færre avganger for Ryanair fra Torp. Ja, det er, altså, en del av billigflyene vil antageligvis forsvinne. Men for skipsfarten så betyr jo dette at den må betale for disse utslippene. Og det er jo ganske interessant, fordi at IMO, man prøvde jo å gjøre dette innenfor den internasjonale maritime organisasjonen. Det er ikke noe tvil om at skipsfarten har dratt beina etter seg, og ikke ønsket dette her i utgangspunktet. Nå er det nok, nå vil nok de fleste si at de har vært for, men vel. Det tok sin tid. Det er jo Europaparlamentet som over tid har presset og maset på å få dette til. Og når det da ikke var mulig å få det innenfor rammen av IMO, som er en sånn FN-maritim organisasjon, så bestemte da EU til slutt om å gjøre dette på egen kjøl. Og her går EU foran og regulerer faktisk en av verdens mest internasjonale bransjer. Og det vil jo bli interessant å se hvordan dette slår ut. Så selv om ikke EU kan noe vanlig lyd her, tror jeg. Er det lyd her nå? Ja. Så selv om ikke EU da kan redde verden, så sa jo du på slutten nå at de i hvert fall inspirerer verden da. Ja, men det tror jeg er riktig, men jeg tror liksom man skal du skal være litt sånn, ha litt sånn forståelse for at kanskje Latinamerika, Afrika og Asia nødvendigvis ikke kopierer vår måte å gjøre ting på, men det betyr ikke at ikke de kan finne fram til løsninger som også redder klima. Men det er jo ikke sikkert at de er nødt til å gjøre det akkurat sånn som vi gjør det. Jeg tror liksom det finnes nok andre veier til rom. Det tror jeg du har rett i. Og så er det jo sånn at nå skal vi ha spørsmål fra salen. Og da er jeg veldig streng nemlig. Fordi at vi må ha spørsmål som er korte og konsise. Og så må vi ha den som skal snakke i mikrofonen. Den må holde mikrofonen inntil haka si. For hvis ikke, så blir det simpelthen rett og slett ikke lyd nok for alle, og i hvert fall ikke de som sitter hjemme. Så er det enda en ting som jeg er litt streng på. Du må være kort, og så må du si hva det heter. Jeg pleier ikke å gi fra meg mikrofonen, men det var så vanskelig å komme bort til den nå. Mitt navn er Erling Moxnes. Kort, takk. Kan du si noe om EUs holdning til klimaavgift til fordeling? Nå skjønner jeg ikke helt hva du mener. Ja, i lys av det at fattigfolk har et problem og du har gule vester, så er det viktig at de får en stimulans og en måte å gjøre det på, ikke sant? Det å fordele ut avgifter som tas inn. Jo, nei, det er en av de tingene som er i denne såkalte verktøykassen som EU kom opp med i høsten 2021. Det er jo kutt i avgifter. Så det ligger liksom inne i det, og det ligger også inne i disse statsstøttelettelsene som EU nå gjør. Men EU sier jo at det er jo egentlig det samme om du gir pengene direkte, eller om du gir det i form av avgiftsskattelette. Problemet er jo at for kontrollorganet, sånn som ESA for eksempel, hadde vært mye bedre at Norge delte ut sjekker enn å lette på skatten, for kontrollmessig er det mye vanskeligere å gjøre det. Men du har jo eksempler i EU-land i dag hvor man har unntatt visse utsatte, økonomisk sett utsatte grupper for visse typer avgifter i denne energiomstillingen. Men så EU har åpninger for det, ja. Men problemet med det er jo liksom å gjøre avgrensninger. Franskmennene har for eksempel nå innført, eller er i ferd med å innføre en sjekk
til de svakestilte når det gjelder bensin. Jeg tror det slik at de får 100 euro I måneden hvis de tjener under, har en snittlønn på under 2700, nei, to, jo, 2700 euro I måneden. Det jo et sånt eksempel da. Som vi da tidligere har avviklet den generelle senkingen I bensinavgiften, som Macron gjorde før valget. For da stod det på alle bensinpumper I Frankrike at presidenten har, nærmest at presidenten har satt ned bensinavgiften. Det hadde ingenting med valgkampen å gjøre. Det flere spørsmål fra salen? Da må du bare reise dere og så komme vifte litt, for jeg ser ikke så godt herfra. Nå skal vi se, der var det en her. Dere andre kan godt komme litt frem, sånn at bare reise dere og kom frem. Navn og kort og konsist. Truls Vengstenes. Du sa EU-ETS for shipping og Norge en sinke. Det andre deler av grønnere skipsfart Norge en sinke, altså resten av Fuel Maritime-pakken? Nei, det et godt spørsmål, men det vet vi jo ikke enda. Fordi at dette det man har varslet allerede før liksom, tingene tatt I kraft, og som da Espen Barth Eide varslet Stortinget om, fordi han, sånn som det vet vi jo ikke før det har tatt I kraft. Men poenget her at Norge må veta noen lover og så videre for å få dette til. Men jeg tror at innenfor den 20 et eller annet direktiver, endring av direktiver, så kommer det til å komme flere slike ting hvor Norge kommer til å henge etter, rett og slett fordi de ikke får det gjennom I EFTA, eller Norge ikke forberedt. Fordi det tar sin tid. Og enda, det jo en del av disse tingene som ikke har vært ordentlig på høring I Norge. Ikke sant? Vi har jo noen regler for det. Så buckle up. Dette blir gøy. Da det et spørsmål her bak I salen. Vær så god. Ja, Jan Terjesplan I Bergensia. EUs taksonomi, den legger jo til rette for at det som du forteller med disse kinesiske aluminiumsverkene kan også være tilfelle for Norge og UK nå når de de største produsentene I Europa av olje og gass, ikke en del av EU. Så kan man legge alle avgiften på produksjonsleddet I stedet for på konsumentleddet. Og dermed så har man det helt ufrivilligt hjulpet Norge til å gjøre et miljøskritt som, I stedet for ballate som vi gjør I dag. Ser du at dette I ferd med å skje, eller fra EU? Ja, altså, jeg ikke sikker meg helt skjønte hva du mener for det, eller du snakket om først om aluminium og så om olje og gass. Når det gjelder aluminium så vil vi bli omfattet av CBAM. Selv om formelt sett skal Finansdepartementet avgjøre det senere, men Finansdepartementet kan jo ikke komme og få unntak fra CBAM fordi det en toll når EU innfører den fordi at det ikke en toll. Så jeg tror at vi da, at EU-kommisjonen plutselig skal si at nei, når det gjelder Norge så dette en toll, så det ikke omfattet av CBAM. Men jeg skjønner ikke helt hva det betyder for olje og gass. Det fulgte jeg da ikke helt. Avgiftsbelastningen har vært på de som kjører en bil, eller de som har en fabrikk, til at avgiften kommer I det Equinor tar oljen opp, og samme gass. Nei, altså der jo... Og så setter du avgiften med EUs grense. Når den skal importeres til EU, så må produsenten betale avgiften. Dermed, på alle fossile... stoffer. Ja, altså det som skjer nå jo at du, altså med utvidelsen av ETS til transport og hus, som en av de omstritte sakene, så vil du jo få det på pumpa, ikke sant, på bensinstasjon. Og der det selvfølgelig en del folk I EU som sier at det blir jo litt vanskelig da, hvis man liksom skal fase ut bensinbilen og samtidig må støtte svakestilte grupper, og så kommer man liksom med en kjempeavgift på toppen av det der. Det blir liksom litt vanskelig å håndtere, men det blir jo ikke oljeselskapet Equinor som blir belastet av den avgiften. Det blir jo da de som selger bensina I Frankrike og Tyskland. Men til siste slutt så blir det den stakkaren som starter Peugeot sin I, eller BMW-en som sitter igjen med regningen. Takk for
interessant foredrag. Bjarte Bjørsvik fra Miljøpartiet De Grønne, internasjonalt utvalg. Du viste jo veldig tydelig hvordan vi bare overtar EUs lover og vedtak. Og det innebærer jo et demokratisk underskudd. Hvis vi hadde vært medlem på en annen side, hva ser du som fordeler at vi hadde vært, på hvilke områder inni forhandlingene og resultat, det er jo litt hypotetisk, men du tettere på, hvilke fordeler ville vi hatt i Norge? Ja, skal du dra meg ned den veien der, da? Nei, altså for det første så er det litt sånn at en lang rekke av de problemene vi har nå ville vi også hatt som medlem. Det er jo ikke slik at medlemskap og en plass bordet på en måte hadde løst alt sammen. Det er jo ikke sånn. Men det er klart at det demokratiske underskuddet vi har vis-à-vis EU ville vært mindre, og vi ville jo ikke hatt hele det der EFTA-greiene. Men som jo er der hvor det demokratiske underskuddet jo har økt mest. Fordi man kan faktisk si det sånn at jo mer demokratisk EU blir med innflytelse fra parlamenter og Europaparlamentet, til mindre demokratisk blir EØS. Og det er ikke noe jeg har funnet på, det står i den der utredningen utenfor innenfor som kom inn i 2012. Det er bare det at de som styrer der ikke har lest det. Men så poenget er liksom, ja, jeg er liksom, jeg forholder meg til at Norge er medlem av EØS, og så får man liksom, jeg har en kompis som spiller i et band som heter Dranker og Drømmere, og det er vel egentlig der de som tror vi kan bli raskt medlem av EU er, på en måte. Sånn. Ja, ok. Men lykke til med den debatten. Tusen takk for en god start på dagen. Hogne Tysøy heter jeg. Jeg er bare litt nysgjerrig. Vi er jo den både fetter Anton og onkel Skrue i denne delen av verden. Vi har hatt en fantastisk flaks. Vi er ikke klar over det, tror jeg, helt mye flaks vi har hatt. Men spørsmålet mitt går på følgende. Hva tenker du om da blir europeerne litt mer på en måte... Altså, de ser han er rike onkel eller fetteren som sitter oppe i nord og bare hover inn. Nå begynner dette å bli en issue i Brussel. Jo, men altså, det er jo en issue i Brussel. Og hadde gassprisen vært der hvor den var i fjor sommer, så hadde dette vært et kjempesak. Men det er litt som, vi er jo litt sånn som frosken, altså vi vender oss til temperaturen når du øker, og så koken, ikke sant? Og det er, så, men det er klart at dette er en issue, men, ikke, men mindre nå enn det var tidligere. Det er klart at Norge blir jo sett på i varierende grad fra ulike EU-land, som noen som kanskje ikke er så solidariske. Og vi driver jo nå og forhandler med EU om denne såkalte EØS-kontingenten. De liker ikke det begrepet i UD, da, men det er jo det det er. Hvor vi skal betale. Vi betalte altså 28 milliarder for de siste 7 årene. Vi skal komme helt sikkert til å betale mye, mye mer de neste 5 eller 7 årene. Og det er jo blant annet fordi vi har fått den enorme profitten som det vi har på gassen. Så det der er et tema og kommer til å være det. Når du sier at vi som er sånn fetter Anton, og, så er det riktig. Men vi hadde sånne problemer med et eller annet bilde her. Men jeg pleier å si at EØS-avtalen er omtrent som Josef i juleevangeliet. Du har liksom ikke vært med på moroa. Du har ikke helt skjønt hva som skjer. Men du sitter hjemme med alle problemene. Han trodde han skulle få en guttunge som skulle overta tømmermannsbedriften hans. Og så fikk han liksom det man sier, en slags ungkommunistisk leder for opprørsbevegelsen i Nazaret. Det er, liksom, ja. Det er litt sånn. Jeg skal ikke dra der for lenger, for det er noen som spør hvem er hellig ånd og sånn, og det har jeg ikke. Men jeg mener Josef og EØS har noen fellestrekk. Stian Madsen i Elmera Group, som er et annet eier Fjordkraft. En rød tråd her i det du svarte på nå er jo at regjeringen har ned et utvalg som skal se på toprissystemet og utfordre EØS-lovgivningen. Hva handlingsrom har egentlig det regjeringen, og hvor populære er vi i EU-kommisjonen og av von der Leyen for tiden? Hvor populære vi er? Nei, så lenge vi leverte nok gass og sånn, så tror jeg vi var ganske populære i forholdet mellom henne og Jonas Gahr Støre, tror jeg er ganske godt. Men det er klart at i kommisjonssystemet så er det nok ganske mange som
som litt lei av Norge. Jeg tror nok det finnes de som ser på Norge litt som en sånn der kompis som har en tendens til å stikke fra lunsjregninga, liksom. Innimellom. Og det tror jeg er riktig. Altså handlingsrommet, jeg mener jo at, har jo alltid ment at det finnes en del handlingsrom i forhold til EØS-avtalen, men det må nesten det der utvalget komme tilbake med. Jeg er liksom ikke sånn konsulent som på en måte kan gi den type spådommer for det utvalget. Vi får se hva de da kommer med. Jeg vil ikke gi meg inn på den typen hypotetiske spørsmål som politikerne sier når de ikke har noe svar. Nå skjønner jeg at ikke det er flere spørsmål fra salen. Et spørsmål som er en fortsettelse av det siste innlegg gikk på. De siste årene så har Norge blitt enda mer styrtrik på bekostning av husholdninger i EU og også industri i EU. I hvilken grad er det tema på en måte at Norge inkasserer mens de andre blir loppet? Jo, nei, men som jeg sa, det er et underliggende tema. Det varierer litt, altså det var mye sterk. Gassprisen var veldig, veldig høy. Mm. Det er noe mindre oppmerksomhet på det nå. Det ble jo nedsatt et utvalg mellom Norge og EU-kommisjonen som skulle diskutere tiltak for å stabilisere gassprisen. Og så falt gassprisen. Jeg tror ikke det utvalget har hatt noen møter på lenge. Jeg vil si, jeg vet at de ikke har hatt noen møter på lenge. Så det er liksom litt mindre. Men jeg tror dette, altså, når du skal begynne gjenoppbyggingen av Ukraina, når du skal forhandle denne EØS-kontingenten, så kommer disse spørsmålene her med Norges rikdom helt åpenbart til å være viktig. Og jeg tror når de begynner å gjøre disse forhandlingene om denne EØS-kontingenten konkret, når de begynner å gå på penger, så tror jeg vi kan få ganske bra bakoversveis for de kravene som kan komme, fordi EØS-avtalen skal bruke penger på noen av disse områdene som er veldig viktige for EU, for eksempel det grønne skiftet, og det i land som selv ikke lenger har penger til å gjøre det. De kommer til å kreve mye, så dette, ja, kommer til å bli dyrt. Så du får komme tilbake og snakke mer om et halvt år eller ett år. Tusen takk skal du ha, Alf Ole Ask. Og han ble jo også da å høre på fornybarkonferansen og under varmere, våtere, villere her i Bergen senere i uka. Applaus til Alf Ole. Og som Alf Ole var inne på, så har EU-land etter Russlands brutale angrep da fått opp farten når det gjelder å installere ny fornybar kraft. Og min kollega Kirsten Øystese, du kan komme opp. Du er prosjektleder på nettsiden vår Til Null. Og så er du også podcastjournalist i Energi og Klima. Og du har sett nærmere på tempoet i EUs energiskifte, og det skal du gå i gang med å vise oss nå. Stemmer. Dette blir en liten sånn faktaboks i den lange artiklen som Alf Ole nå har tatt muntlig. Litt tall. Hvor raskt går EUs grønne skifte egentlig? Og da har jeg lyst til å begynne med fjoråret. Kan vi se, jeg prøver igjen. Der var vi. 2022, jeg vet ikke om jeg husker 2021, men 2021, der var det enorm nedbør om sommeren. Det var flom. Så kom 2022, helt annet klima. Det var så varmt som det aldri har vært noensinne i EU. Det var hetebølger. I Portugal så var det 6 hetebølger mellom mai og oktober. Storbritannia, de målte for første gang over 40 grader. Det var vannmangel i elvene. Vi så at det rammet skipstrafikken. Dette skrev vi om, mye om på Energi og Klima, og mange medier dekker dette, for det var en ekstraordinær situasjon. Det har også betydning for kraftsituasjonen. Det var ikke bare et uvanlig klimaår, det var også et uvanlig kraftår. Og dette er jo et år som startet med, eller februar, når vi fikk krigen, og skjønte hvordan Russland hadde egentlig begynt å trappe ned og stramme inn på gassforsyningene i lang tid, så var vi allerede på et underskudd. Vi hadde allerede en vanskelig energisituasjon. Så kom denne tørre, varme sommeren. Veldig mye nedgang i kjernekraft og vannkraft. Kjernekraft var delvis fordi at det manglet kjøling fra vannet, så fra vannmangelen, men også andre ting som var trøbbel med kjernekraften. Alf Ole var jo innom det at det er jo en del gamle reaktorer. Og vannkraft, fordi at rett og slett var lite vann. Og det er en ganske betydelig nedgang. 119 TWh kjernekraft og 66 TWh med vannkraft. Det utgjør noe sånn som en 7-8% av den totale produksjonen. Og da fikk vi noe mer kullkraft i fjor, 27 terawatt.
Men enda mer så fikk vi jo ganske mye mer vind og sol. Og vi snakket mye om at kullet tilbake igjen. Det så mye problemer nå, gassen ute, kullet tilbake igjen i EU. Men sammenlignet med vind og sol, så kull egentlig bare ikke så avgjørende som man kanskje tenkte. Vi kan gi et eksempel på hvordan det uvanlige gassmarkedet påvirker for eksempel et land som Frankrike. For Frankrike har vært det landet som har vært det som eksporterer mest kraft i EU. Så gikk altså Frankrike fra å være en historisk leverandør av kraft til å bli en stor importør av kraft. Og det er første gang Frankrike gikk til å bli en nettoimportør, i hvert fall siden år 2000. Så i stedet for å eksportere da, til Storbritannia, til Tyskland, til Spania, til Italia, sånn som de vanligvis gjør i et normalår, så fikk de noe kull fra Tyskland og Spania, men ikke minst så fikk de mye vind og mye sol. Og det viser jo denne verdien av å kunne utveksle, særlig når man har mye uregulerbar kraft i systemet. Og grunnen til at man har kommet dit i 2022, at sol og vind begynner å gjøre seg gjeldende, at det har en betydning som man ser i kraftmiksen, det jo når man går tilbake og ser hva har skjedd tilbake fra 2000-tallet, og ikke minst de siste 10 årene, hvor mye av den nye installerte kapasiteten, altså det nye som bygd ut av ny kraft i EU, nettopp vindkraft og solkraft. Hvis jeg zoomer litt inn på de to øverste grafene, to øverste fargene som vind og sol, så ser vi hvor mye installert kapasitet som har vokst på relativt kort tid. Så tilbake fra 2010 så det en 400% vekst i sol og nærmere 200% i vind. Og bare for å ta disse tallene litt i størrelse, altså Norge har jo en betydelig vannkraft. Vi har ca. 33 gigawatt installert vannkraft i Norge, bygget opp over drøye 100 år. Dette altså den veksten som EU har hatt på sol og vind de siste, veldig mye har skjedd egentlig siden 2015 hvor det har tatt av. Det noen land som har særlig stått for denne veksten. Det Tyskland, og det Spania, Italia, Frankrike, Nederland og Polen. Det gjelder både sol og vind. Det disse landene som har drevet mesteparten av denne veksten. Og det jo litt interessant hvis vi dykker litt ned og ser bare for eksempel på et land som Nederland, som tilbake i 2000 nesten ikke hadde vind og sol i det hele tatt. Og så tar det altså 32% av produksjonen i 2022. Kommer fra sol og kommer fra vind. Så en betydelig skifte da, i energimiksen. Og for EU samlet sett, så ser vi det samme bildet. Andelen fornybar strømproduksjon har gått fra 15% i 2000 til 39% i 2022. Dette handler jo både om at det politisk ønske for det. Man har en politikk som driver dette fram. Og så etter hvert som dette kommer inn i markedet, så begynner også markedskreftene å gjøre seg gjeldende. Pris for sol og vind går ned, det blir mer rimelig å installere sol og vind. Og så har også selvfølgelig de høye priserne gjort at sol og vind mer konkurransedyktig, det mer lønnsomt å bygge det ut. Og så kommer da krigen i tillegg som et nivå på toppen, der EU responderer med at vi skal fase fossil ut raskere, dermed må vi få mer fornybar energi inn i miksen. Og så bare for å ta bildet fremover da, hvor vi på vei hen mot 2030? Og da hvis vi ser på hvor vi nå i 2022, jeg sa vi hadde 160 gigawatt med sol i EU. Vi har ca. 187 gigawatt med vind. Og det en betydelig forventning og tro og ganske stor sikkerhet egentlig også i at denne veksten kommer til å fortsette.
Det har vært noe trøbbel i verdikjedene, få tilgang på materialer, få tilgang på arbeidskraft, få tilgang til å bygge dette ut på både sol og vind. På sol har dette løst seg. På vind det noe mer utfordringer fremdeles i markedet, som gjør at man har litt lavere forventninger til at vind kommer til å vokse like raskt som sol kommer til å vokse fremover. Men sammenlignet med prognoserne som man så behovet for å bygge ut vind og sol for å klare de ambisjonene som EU har innenfor Fit for 55, innenfor Repower EU-pakker, som på en måte ambisjonene som ligger på toppen igjen av Fit for 55, så det noe med at markedskreftene allerede i gang og vil gi betydelig vekst innen sol og vind fremover. De siste prognosene, og prognosene endrer seg hele tiden, men trenden at man blir mer og mer optimistisk. Så på sol så ser man kan vokse fra en 160 gigawatt i dag til i hvert fall en 730, kanskje opp mot 950 gigawatt i EU i 2030. På vind, som sagt, noe mer usikkerhet, både på grunn av prisnivå og på grunn av noe forstyrningsutfordringer, men at man kan ligge på vind fra dagens nivå på 187 gigawatt til rundt en 420-460 gigawatt, i hvert fall i 2030. Så vi vil se at denne trenden som startet på 2000-tallet gjorde seg enda mer gjeldende fra 2010 og utover, den stopper du ikke. Og det gjør jo nå at man kan si at det med å ha en fossilfri kraftmiks, da snakker man ikke hele energimiksen, men selve kraftmiksen i EU, den er realistisk å se for seg at den kan være fossilfri innen 2035. Så det var en liten faktaboks. Tusen takk. Så det var jo oppløftende egentlig. Så det jo sånn at energikommisjonen i Norge, den slo nylig fast at Norge har et snarlig kraftunderskudd i vente. I hvert fall hvis man skal se for seg at man skal investere i industri, grønn industri. Og energikommisjonen foreslo eller sa at man trenger 40 nye TWh, og man trenger å spare 20 TWh frem til 2030 for å nå klima- og industripolitiske mål. Og per i dag så ligger det norske strømforbruket på rundt 140 TWh i år, så det er jo ikke småtteri man trenger på veldig få år. Så hvordan vurderer du da Norges tempo i installeringen av ny fornybar kraft versus det som skjer i EU? Jeg tror 40 TWh er vanskelig å få til, fordi at man vet ikke egentlig helt hvilken kraft man ønsker. Norge kom jo litt sent i gang med vindkraft. Vi så det at når vi fikk dette grønne sertifikatmarkedet sammen med Sverige, der vi hadde ambisjoner å bygge ut mer fornybar energi, så kom veldig mye i Sverige først. Og så vi i Norge at oi, det var dumt, vi ønsker å ha litt mer her. Så begynte vi å stimulere det, så fikk vi noe mer vindkraft. Nå har vi en drøyt 10% av produksjonen i Norge fra vind. Men når det begynte å vokse, så ville vi jo ikke ha det. Så da hadde det liksom bremset litt. Sol ligger vi jo litt mer på etterskudd, men veksten jo ganske kraftig, for vi er liksom i gang da. Men det jo bare cirka 1 promille av kraftproduksjonen i Norge er fra sol. Sammenlignet med Nederland, som har en 12-13%, så det veldig små volym, men et stort potensial for sol, det det. Så det jo litt tendens til at vi i Norge gjerne vil ha den kraften som vi ikke kan få akkurat nå. Altså, vindkraft på land jo lønnsomt, men det veldig krevende å bygge ut vindkraft på land i dag. Vi vil heller snakke om heller snakke om offshore vind, hvor selvfølgelig det stort potensial, men det kommer ikke i morgen. Også kjernekraft jo kommet inn i debatten også, så det noe med at vi gjerne vil ha noe som ikke vi kan realisere her og nå da. Ja, så man har jo da lagt ned forskningsprogrammene man hadde i Norge på kjernekraft nylig, så sånn det. Men i 2010 så var det jo da Terje Riis-Johansen som var olje- og energiminister, og Trond Giske som var næringsminister, og de slo fast at Norge skulle bli verdensledende på havvind. Men det var i 2010. Så sånn går det her på Berget. Men så hvis du vil si et ord til om hvorfor det går så mye tregere i Norge, du har kanskje allerede sagt det, men en ting som burde gå an var jo så for fart på solenergien. Absolutt. Og det skjer, men det går litt sakte. Men vi har et stort potensial. Og jeg tror en av grunnene til at det går litt sakte i Norge, det jo det at vi har jo
Vi har fornybar energi. Vi har 1% fossil kraftproduktion. Resten vann og vind. Og så glemmer vi egentlig at resten av energibruken, altså vi har halvparten av energibruken vår i Norge fossil. Det må du forklare. Men det, ja, for dette ikke bare strøm vi bruker. Vi bruker jo kull i Norge, vi bruker jo mye gass i Norge, bare ikke akkurat at vi ser det i strømmiksen. Men det klart, når vi skal til halvere utslippene, når vi skal til null i 2050, så det jo all den fossile energien vi bruker i biler, i båter, i busser, i industri, i produksjon av olje og gass, den må jo fases ut, og da trenger vi mye mer fornybar energi også i Norge. Det tror jeg vi ikke klarer helt å snakke om, fordi at vi tenker at vi har jo bare fornybar energi, men det bare fornybar kraft og ikke all energien. Og så det en ting til som jeg tror kanskje noe av grunnen til det, at det går litt saktere, at vi har ikke det tydelige bildet og den diskusjonen på hvor skal vi og hvordan kommer vi dit når vi snakker om hva Norges store klimaambisjon. Og så det jo sånn at i enkelte EU-land så det jo nå blitt pålagt at man for eksempel hvis man bygger et parkeringshus, så må det være sol på taket. Og en del andre sånne ideer som på en måte konfliktfrie egentlig. Det er kostnader knyttet til det, men konfliktfrie. Sånt det ikke så lett å lansere i Norge. Nei, og det burde jo være for nettopp det å gjøre det konfliktfritt, tror jeg viktig. At vi ikke går i gang med å legge store solparker på jorder der vi kan dyrke mat. Det tror jeg en dårlig idé. Liksom som at det noen Jeg tror noe av grunnen til at vindkraft stopper opp også det at vi har bygd ut noen dårlige prosjekter som har mye konflikter i seg. Og dermed så vil man ikke ha det. Hvis man tenker, ok, hvordan får man til akseptable løsninger som tar hensyn til folk, som tar hensyn til at man ønsker å bevare naturen, så blir det litt lettere. Dette jo noen av temaene på varmere, våtere, villere. Takk skal du ha, Kirsten Øystese. Applaus til Kirsten. Så, da kan du komme opp, Heidi Sydnes Egeland. Som vi har vært inne på og fått illustrert her gang på gang i dag, tempoet i EUs energiomstilling, det er høyt. Og som et oppspill til en liten politisk samtale etterpå, så har vi da vært heldige for besøk av deg, som Heidi Sydnes Egeland. Du doktorgradsstipendiat ved juridisk fakultet ved Universitetet i Oslo, og du skal innlede om Europakommisjonen, en eneveldig klimakonge med urovekkende hastverk. Vær så god. Ja, tusen takk. Ja, jeg vil bare si noen få overordnede ord om dette tempoet som Alf Ole var inne på, og betydningen for den demokratiske oppslutningen. For det jo som han sa, det kanskje slik at det foreløpig er ganske god oppslutning om disse klimatiltakene. Men spørsmålet jo om dette fordi det enda ikke har fått den virkelige virkningen for lommebøkene det kommer til å få, og fordi folk kanskje ikke helt har fått med seg hva som i ferd med å skje. Og i den forbindelse så har jeg noen hovedpunkter jeg gjerne kort vil utdype. Og det jo at fordi vi har vært for trege med utslippskutt, så må klimaomstillingen gå fort. Her EUs klimalovgivning nøkkelen, men jeg tror ikke vi får opp denne døren til avkarboniseringen, med mindre alle med på å låse den opp. Ja, for å sette litt sånn scenen her, så det jo slik at det er en kjensgjerning at global oppvarming og dens konsekvenser, det har vi visst om i mange ti år. Likevel har verdens land feilet i sin klimapolitikk, vel vitende om hvilken byrde man skyver foran seg. Denne manglende utslippskutten over tid har overlatt oss i en situasjon hvor vi må avkarbonisere økonomien i et voldsomt tempo. Og det innebærer en omstilling som for hver og en av oss uten sidestykke. Og spørsmålet jo litt om vi har fått det med oss. Og EUs rolle, altså hver og for seg har ikke de europeiske landene klart å gjennomføre politikk som i tilstrekkelig grad kutter i egne utslipp. EUs klimapolitikk med tilhørende lovgivningsapparat seiler derfor opp som nøkkelen for å nå disse 2030 og 2050-målene. Og siden lanseringen av Green Deal i 2020, som vi har hørt fra Alf Ole, så har Europakommisjonen, som leder an EU, de har lagt fram en voldsomt oppfattende og komplisert rammeverk for omstilling av europeisk økonomi. Og det et lovgivningstempo som uten sidestykke. Og her jo liksom det som ligger litt i bakgrunnen, jo at lovgivning seige greier. Det laget for at det skal gå sakte, for at det skal bli bra. Det gjør det ikke nå. Og da det jo sånn at gjennomføringen av svært omfattende og kompleks lovgivning på rekordtid, det kommer med en pris. Det blir
svært vanskelig for offentligheten å henge med på. Nå jo kanskje dere noen av de som følger mest med, da. Men generelt så det svært vanskelig for offentligheten å henge på. Og det gjelder, så vidt jeg kan observere, det gjelder alle. Det gjelder folk flest, det gjelder bedrifter, organisasjonslivet, nasjonale myndigheter og EU-institusjonene utover Europakommisjonen. Og da det jo litt, sånn, litt interessant, i hvert fall sånn, i mitt arbeid så har jeg jobbet mye med kvotesystemet, der det sånn at Europakommisjonen de kommer med lovforslagene, endringsforslagene. Europaparlamentene de kommer med en del endringsforslag som litt sånn hytt og pine. Det gode intensjoner, men det teknisk ikke nødvendigvis like godt som det Europakommisjonen legger fram. Og da ser det ut som at resultatet blir at rådet som sitter der, vet ikke helt hvordan alt dette henger sammen, de sier, ok, men det ser veldig bra ut, det kommisjonen har lagt fram. Vi har liksom ikke, vi har ikke kompetansen og ressursene til å komme med på en måte skikkelige alternativer og endringsforslag. Og da blir det Europakommisjonen kom med opprinnelig, som egentlig krever mye innspill og på en måte gjennomarbeidelse, det blir vedtatt. Ja, og da jo poenget mitt at uten tilstrekkelig opplyst debatt forut for og under lovgivningsprosessen i EU, så risikerer vi kvaliteten på rammeverkene og den demokratiske oppslutningen om klimatiltakene over tid. Fordi vi har ikke lenger tid til å prøve å feile i klimapolitikken dersom vi skal nå utslippsmålene vi har satt oss for 2030 og 2050. Og derfor må vi være med på debatten forut for og under lovgivningsprosessene. For Norge så betyr det å ta på alvor vår rolle som lobbyland. Vi på mange måter et lobbyland i dette EU-godstoget, til dette EU-godstoget. Og for også de andre EU-medlemmene så må de også ta alvor på alvor at de EU-medlemmer, fordi på bakken i de ulike landene, i hvert fall mine kollegaer rundt omkring i Europa sier, både på myndighetsnivå og akademia, det ikke nok opplyst debatt i blant den gjengse nasjonale debatten om disse prosessene og lovforslagene som kommer. Og bekymringen jo selvfølgelig at dersom ikke offentligheten henger med på utredning og lovforslagsprosessene, så kan de gjennomførte klimatiltakene og deres virkninger for lommebøkene, de kan komme overraskende på og nøre opp om motstand mot tiltakene lenge etter at debatten over. Og denne typen etterforfølgende motstand, det har vi ikke lenger tid til. Så hva skal til da for å skape en tilstrekkelig opplyst debatt? Altså jeg har selvfølgelig ikke noen quick fix på det, men generelt så tenker jeg at det dreier seg om at alle politikere, byråkrater, journalister, bedrifter, bortsett fra Alf Ole da, han gjør det nå, og akademia, de må følge med. Ruste opp kompetanse og ressurser, sånn at man kan være med på debatten, i alle fall på en måte, mer enn man nå, gitt de enorme ringvirkningene dette har for vår økonomi i årene som kommer. Ja, det var egentlig det jeg ville si. Tusen takk skal du ha. Bare ett spørsmål før vi slipper deg. Ser du tendenser til at folk flest reagerer på dette tempoet som EU har skrudd opp for å nå sine klimamål i særlig 2030? Altså, jeg tror ikke at vi ser de reaksjonene vi kommer til å se i årene som kommer. Fordi nå skrus det voldsomt til. Og kort sagt, det EUs klimapolitikk betyr for alle, det at det blir dritdyrt. Det kort sagt det som skjer. Og vi bare ser liksom den debatten vi har hatt rundt for eksempel grunnrenteskatten. Vi har ikke snakket om noe annet liksom, siden det kom. Den typen debatt det skulle vi hatt om utvidelsen av kvotesystemet, om vi skal man fortsette å flytte alt fra dette ikke-kvotepliktige sektor til kvotepliktige sektor for eksempel. Det masse alternativer til det. Avgifter, CO2-prising og så videre. Men i stedet for så på en måte ser Europa seg kanskje, EU-kommisjonen seg kanskje nødt til å dytte mest mulig inn i kvotesystemet, for man har ikke nok
man kan gjennomføre det man bør blant liksom disse effort sharing delen av processen. Så jeg tror det kommer, men jeg håper at det kommer før enn siden. Så å være før var, da må man jo snakke offentlig om dette, og du skriver avisene, så fortsett med det. Jo, takk. Tusen takk. Da det sånn, takk skal du ha. Da det sånn at toget fra Oslo, det litt forsinket, for å si det mildt, 3 timer forsinket, så uansett, Anders Bjartnes, du skulle vært med I den politiske samtalen, så du får ta rollen til Lars Haltbrekken og til Arne Breivik fra Venstre, for hvis, når vi skal runde. De skulle ha rundet av med en liten politisk samtale her, den går vi glipp av, siden toget fremdeles en times tid eller en halvtimes tid unna. De kommer antagelig her etterpå, så vi får gjort et opptak med dem. Hekta det på. Det får vi sende ut sammen med opptaket fra denne klimafrokosten. Men Anders Bjartnes, du jo da redaktør I Energi og Klima. Du redaktør for Klimastiftelsens utgivelser. Og du har også vært journalist I veldig mange år og fulgt EU-debatter og alt med klima og EU I veldig mange år. Så veldig overordnet. Fra ditt ståsted, hva tenker du at EUs klimapolitikk vil bety for Norge de neste årene, og hvilken tilknytning Norge og klima tjent med at Norge har til EU? Jeg tror det Alf Ola helt rett om at det drømmer og dranker som liksom kan se for seg noen annen tilknytningsform enn den vi har. Samtidig så det Heidi peker på, ikke sant? At det er et omfang på dette. Det griper inn I absolutt alt mellom himmel og jord, som gjør at vi må som samfunn være veldig sånn, på alerten I forhold til å henge med. For hvis ikke så skjer det ting som plutselig skaper baluba. Altså, det var et eksempel her om dagen som gjaldt krav, altså, at det var NAF, altså et Norgesetten Bilforbund, som var bekymret for distriktsprofilen ved elbillading. Fordi at det kommer et krav om at alle skal kunne teppe på elbilladere, og det vil ikke være lønnsomt å installere I distriktene. Det bare et eksempel på noe som griper inn I hverdagen, uten at noen kanskje har tenkt på at det andre behov for tapping, eller andre kostnader ved det, der det grisgrendt enn ellers. Sånn at jeg tror at jeg blir liksom stolt over at vi har klart å skrape sammen penger til å etablere Bryssel-korrespondenten, og at det åpenbart nødvendig I offentligheten, da, at vi gjør det, og at mange, mange andre gjør det, for nettopp å hindre det at dette demokratiske underskuddet blir uanterlig stort. Da. Mm. Det dette med strømmarkedsreformen som en stor greie, som du skrev om på energi og klima I går. Vi hørte jo Alf Ole si at målet med reformen at forbrukerne skal kunne velge mer fastpris, lange kontrakter, og dermed unngå de verste prisoppene på strøm, og så videre, og så videre. Hvordan kommer dette til å bli tatt imot I det norske Nei, politiske miljøet? Der vi jo inne på noe som det hadde vært litt veldig interessant å høre Breivik og Haltbrekkens vurderinger av. Det får vi senere av, for de står jo på en måte da på hver sin side av denne EU-aksen, men på den samme grønne aksen egentlig politikken. Og den Europa-aksen, den jo til stede. Den har jo vært her de begynte første gang I 1961. Ikke sant? Over 60 år har den Europa-dimensjonen I politikken vært til stede med varierende intensitet. Da. Og den har toppet seg av 72 og 94, ikke sant? Og så spørsmålet, nærmer vi oss en sånn topp igjen? Fordi at det dras i to ulike retninger her, ikke sant? Og du ser det I regjeringsapparatet, I regjeringen, ikke sant? Senterpartiet og Arbeiderpartiet drar hver sin vei. Arbeiderpartiet vil ha mest mulig, Senterpartiet vil ha minst mulig, og begge mener at deres ståsted det som Norge langsiktig best tjent med. Og om dette da driver oss I retning av en situasjon da, der den EU-Europa-aksen igjen blir liksom den totalt dominerende politikken, det gjenstår å se, men jeg vil ikke være overrasket om det skjer. I løpet av nærmeste par årene, nettopp fordi at disse her sakene her kommer inn I et volum og omfang som mye, mye større da, enn det har vært I en slags sånn fredsperiode fra EØS-avtalen ble inngått og frem til nå. Og vanskelig for denne sittende regjeringen å håndtere. Håpløst. Ja, sånn det. Vi skal straks avrunde. Verden langt unna å være I rute til å nå Paris-målene. Alf Ole var litt inne på det, men den lederrollen som EU nå har tatt I energiomstillingen, gir den håp om temposkift også I andre land? Jo, men altså, jeg tror det har å gjøre med... Den kommer opp igjen, den, og han Holberg-prisvinneren, som nå får Holberg-prisen, en sånn degrowth-akademiker.
Og spørsmålet liksom hvor vad hvor når det vi støter på något ressursgrundlaget? Hvor mye kan hvordan kan økonomien utvikle seg i det store bildet uten at vi liksom bruker alt for mye av klodens fornybare og ikke fornybare ressurser. Men og det en debatt jeg tror kommer i økende grad, men samtidig med den så må vi på en måte legge om mye av det gamle. Det hjelper ikke om vi Jo, det hjelper ikke om vi skrur ned farten på verdensøkonomien 10%. Da utslippene bare går tilbake på 2007-nivå. Ikke sant? Vi må gjøre svære teknologiske skift. Og der det jo spørsmål da om disse her Europas politikk og for så vidt det som kommer nå i USA, ikke sant, med ordentlig overgang til fornybar energi, mer ressurseffektivitet i alle ledd, mer resirkulering av bilbatterier når de brukt opp, altså mer bærekraft og heter det sånn sirkulær tenkning, om det kan slå gjennom og vise at jo, det mye bedre å gjøre det på den måten. Det blir mindre søppel, og det behøver ikke bli dyrere heller, og det jo kanskje et poeng da, at mye av den energiomstillingen handler jo om å erstatte kostbar fossil energi med energitjenester som produsert lokalt, og som vi har mye mer hånd over. Take back control var liksom brexit-slagordet. Take back control er jo også, hvis du har solceller på taket ditt og batteribil i garasjen, da du jo helt uavhengig av disse her lange, komplekse fossile verdikjedene. Og når jeg leste dette, satt over toget her i går, og leste dette her forslaget til kraftmarkedsreform, så det jo mye som peker i den retningen, altså at lokal energiproduksjon blir viktigere, at vi skal dele mer i nabolag og så videre, og dermed ta mer kontroll over hele dette systemet. Der vi jobber, der vi bor, som det heter. Så det og det har jeg veldig tro på, altså et sånt skifte nedenfra. Det har jeg tro på, og at den da kan få stimulans i den leia. Mm. Så hva tenker du at Norge da kan lære av EU når det kommer til utbygging av fornybar kraft? Vi hørte jo hva både Kirsten og Alf Ole har sagt. Jeg tror kanskje at den vekten på energieffektivisering, altså på enøktiltak, energieffektivisering, et område der vi ligger langt, langt etter, fordi at det har vært såpass billig og enkel tilgang på strøm og energi her i landet, at der mange land som mye foran oss, også når det gjelder politikkutforming og gjennomføring, det det ene. Og det andre denne desentrale altså produksjonen av energi. Da. At der ligger vi etter i tenkning og gjennomføring i forhold til mange andre land. Men så har vi jo da, og på noen områder der vi åpenbart er foran. Men det overordnet, tror jeg, den der demokratiske diskusjonen. Den må vi ha, altså det må vi bruke mer tid på som samfunn, og se hvordan vi forholder oss til hele dette massive lovgivningsarbeidet, som da kommer ikke lenger på telefax, men på internett, og former hverdagen til folk også her i landet. Og da er det jo lurt å gjøre det med innestemme. Og gjerne her på Klimafrokost. Så jeg vil bare si til dere som innleder, hjertelig tusen takk. Til publikum, hjertelig tusen takk. Og til Kavli-fondet, som har støttet oss økonomisk, som kan ha de frokostene her. Takk til de også. Så det jo sånn at man trenger ikke vente på neste frokost med å få input. Anders, du en gang i uka skriver klimavalg på Energi og Klima, kan abonneres på. Du skal også i gang igjen med dette klimalederen antagelig, som kommer sånn andre tredje hver uke. Så Alf Ole Ask kan man abonnere på gratis inn i mailboksen sin, bare en time eller en halvtime etter at han har skrevet på Energi og Klima, kan man få det inn i sin egen mailbox. Podcasten til Kirsten kan man også få etter hvert både her og der, og ikke minst på Energi og Klima. Så det mye man kan lese og gjøre og dele, og så videre. Så nevnte du energieffektivisering. Neste fredag her i Bergen så har vi da laget med et webinar som handler om inspirasjonshefter for kommuner og fylker, spar og produser mer energi. Da har vi med folk fra kommuner som har gjort store investeringer, og som nå sitter der og er de store vinnerne. De har gjort store investeringer i energieffektivisering siste året, og har rett og slett senket sine strømutgifter stort. De kommer for å snakke på dette webinaret. Så meld dere på en time neste fredag klokka 9-10. Da kan dere få gode innspill til det. Og de av dere som vil ta med dere dette heftet som gitt ut av Klimastiftelsen og Kommunalbanken, dere kan ta det med når dere går. Neste klimafrokost, den blir jo da i april i Oslo, og den skal handle om blant annet om hva skal man gjøre med alle de ekstraordinære inntektene Norge har fått i forbindelse med krigen i Ukraina.
og rett og slett uroen i gassmarkedene. Kan man gjøre noe samfunnsnyttig med de? Kan man gjøre noe som får fart på energiomstillingen i de landene som faktisk har måttet betale fordi at systemet er som det er? Det var et sluttpoeng der, og det er den størrelsen, omfanget på den massive overføringen av verdier fra forbrukere til produsenter som denne situasjonen siden krigen har medført, den har vi ikke catchet. Men det skal vi hjelpe til med at det blir lettere å forstå på den frokosten. Så da får vi bare ønske Lars Haltbrekken og Arne Breivik velkommen når de kommer om 5-10 minutter, og så får vi håpe at de har tid til å gjøre et litt intervju der. Men de skal ha for å ta nattoget, og ikke nå frem. Ja. Tusen takk alle sammen for i dag, og vel hjem. Ja, Arne Breivik, du er leder i Unge Venstre, og så sitter du jo nå på Stortinget i 3 måneder faktisk, som vararepresentant for Sveinung Rotevatn fra Venstre. Og så er det deg, Lars Haltbrekken, du er jo da stortingsrepresentant for SV, og kandidat til å bli nestleder i partiet som har landsmøte denne helga. Vi har jo hørt mye fra Alf Ole Ask her i dag, og overordnet, Lars, hva vil EUs klimapolitikk bety for Norge de neste årene etter ditt skjønn? Jeg tror den kommer til å bety en god del, og jeg tror den kommer til å være med på å legge press på norske politikere til å både satse mye sterkere på energieffektivisering, på utbygging av solenergi, og så er vi jo forpliktet til å overholde en avtale som skal gi utslippskutt. Og dette presset, det trenger man jo i Norge egentlig? Ja. Ikke noe mer der. Ja, det gjør man som et rikt oljeland som i mange år har levd av å eksportere forurensning, så trenger vi det presset. Mm. Arne Breivik, hva tenker du at EUs klimapolitikk vil bety for Norge fremover nå? Det legger jo helt klart press på Norge, men samtidig så er det viktig å påpeke at EUs interesser, ambisjoner og innsats akkurat nå er jo sammenfallende med Norges interesser i klimapolitikk. Og så ser vi at det er veldig mye lovgivning som vedtas som et stor brask og bram. Og for Norges del så oppstår da spørsmålet, det er ikke lenger et spørsmål om hvordan vi kan påvirke. Ja, vi kan gjøre vårt opp mot EU, men det er først og fremst et spørsmål om hvordan vi handler og hvordan vi implementerer de tiltakene som blir lansert. Det går jo ofte sent i Norge. Det kan man si. Det kan man absolutt si. Og så ser vi også at det er noen prosesser nå som blir forsinket i EU. Blant annet så kom det jo frem hva det går eller for få dager siden at særlig Tyskland nå lemper på fossilbilforbudet som de har diskutert. Men i all hovedsak så er dette i Norges interesser. Det er derfor vi har bundet oss tettere opp mot EUs klima- og energipolitikk gjennom klimaavtalen med EU, men også vært med å forme det europeiske energimarkedet i flere tiår nå. Det er sant. Men hvilken tilknytning til er Norge og klima da tjent med at Norge har til EU, Lars? Nei, vi mener jo at Norge skal stå utenfor EU hvis det var det som var spørsmålet ditt. Det ligger jo litt i det, ja. Mm. Ja. Og da ha den handlefriheten som vi kan ha. Nå skal jeg være den første til å si at vi ikke har brukt den handlefriheten godt nok siden EU-avstemningen i 1994, hvor jeg var nestleder i Natur og Ungdom, og vi slåss mot norsk medlemskap. Men vi har en mulighet til å gå foran, men vi ser nok at EU har vært tøffere enn Norge på flere felt innenfor klimapolitikken. Hvorfor det, tror du? Nei, hvorfor det? Godt spørsmål. Det er nok litt fordi at oljeselskapene har hatt relativt stor makt over norsk klimapolitikk. Det er først i senere årene at vi har sett at oljeselskapene har vært villige til å bli pålagt tøffere utslippskutt, og de er jo tross alt den sterkeste forurenseren. Så jeg tror noe av svaret ligger der. Men du sier at oljeselskapene har vært villige til å bli pålagt. Det høres ikke ut som et demokrati dette her. Nei, og det kan jo si at, men samtidig så har jo politikere latt seg presse av oljeselskapene. Men det begynner å snu, det begynte å snu litt for 10 år siden, hvor man faktisk kunne begynne å diskutere oljeutvinningstempo og den type ting. Og det diskuteres jo for fullt i dag, selv om det fortsatt bare er Venstre, SV, MDG, Rødt, av og til KrF, ikke bestandig,
som opptatt av å legge begrensninger på oljeselskapene. Så, og så tror jeg nok at de store partiene, sånn som Arbeiderpartiet, Høyre, ikke Fremskrittspartiet, men de føler nok litt at dette er et press som øker. Mm. Norge bygde jo ut mange av vassdragene sine på 60-70-tallet, som har medført store naturinngrep selvsagt, men også at Norge har hatt en relativt stor fornybar andel sammenlignet med andre europeiske land. Og for å si dette på godt norsk, så tror jeg at dette har vært både en blessing og en curse for Norges del, siden vi har hatt en høy fornybar andel i energimiksen, i motsetning til andre europeiske land som i hovedsak har basert seg på fossil energi eller på kjernekraft der det har vært et politisk ønske nettopp om å avvende seg. Det så har ikke Norge hatt det akutte behovet for å sette like ambisiøse klimamål, kan man si. I tillegg til at vi selvfølgelig har hatt en stor oljeindustri, og vi har ikke da sett de store industrielle satsningene kanskje, som man har sett tilsvarende andre europeiske land gjøre. Og så er det jo mye av den lovgivningen som vi ser i EU nå, det er EØS-relevant og kommer til å bli inntatt i norsk lov. Og godt er det nettopp fordi Norge må jo harmonisere seg med de andre europeiske landene, fordi vi er en del av det indre markedet, nettopp fordi vi vet, fordi vi har lyst til å delta på dette nivået. Og så er det jo kanskje kjent for de fleste at mitt parti jo ønsker mye av dette velkommen, og så ønsker vi jo gjerne at Norge også skal ha en hånd på rattet, og derfor har vi også gått inn for norsk EU-medlemskap. Ja, det har skjedd de siste årene, for å si det sånn da. Men vi kan jo ta et par konkrete ting. Altså, i mange år så har internasjonal skipsfart og internasjonal luftfart vært problemområder. Fordi det er så vanskelig å se for seg hvilke krav man kan stille til næringer som er så internasjonale. Og nå vil jo EU innlemme skipsfarten i EUs kvotehandel og skjerpe reglene for internasjonal luftfart. For å bidra da til egne mål om å kutte 55% innen 2030. Med andre ord så har EU klart å få til fremskritt på et ganske stort problemområde da. Bør Norge slutte seg til dette, Lars? Det har vi ikke tatt stilling til enda, om vi bør gjøre. Men definitivt så må det komme tøffere krav til både internasjonal skips- og luftfart. Og det er jo fullt mulig også å stille krav i dag, for at teknologien er på plass mange plasser, i hvert fall for skipsfarten. Men det er vanskelig å være et land som stiller de kravene alene? Ja, ikke helt. Vi stilte jo et krav i Stortinget i 2018 om at alle cruise- og turistbåter som skulle inn i verdensarvfjordene skulle seile utslippsfritt. Det har jo betydning ikke bare for norske cruisebåter, dem er det vel kanskje ikke så veldig mange av heller, men det har stor betydning internasjonalt. Mm. Og så ser vi jo også at den utviklingen vi har hatt i Norge med introduksjon av elektriske ferger og nullutslipps hurtigbåter etter hvert, er noe som også kommer til å ha bra konsekvenser for resten av verden. Mm. Så det går an å stille krav. Men det er vanskeligere til de deep sea-transportene oversjøisk mellom kontinentene selvfølgelig. Men hva tenker du om dette, Anne? Ja, fordi altså, det at vi har stilt nullutslippskrav, eller at vi har et mål om null i verdensarvfjordene, det er jo et eksempel på innlandstrafikken, men nettopp for utlandstrafikken så må vi alliere oss med andre land. Vi må inngå forpliktende samarbeid, og da er jo EU naturligvis det beste verktøy og virkemidlet vi har. I tillegg så kan det jo løftes frem det europeiske kvotesystemet, for eksempel, som er, altså det er Norges mest effektive verktøy i klimapolitikken, rett og slett. Og akkurat nå så ser vi jo mange ulike prosesser samtidig. IRA, som nylig ble lansert av president Joe Biden, og også Green Industrial Plan, som lanseres av EU-kommisjonen. Og akkurat nå så blir det jo et spørsmål for Norge hvordan vi kan henge med på dette, og samtidig også selvfølgelig så er det en næringspolitisk side ved dette. Hvordan kan vi sikre fortsatt god konkurransekraft for våre grønne næringer? Når det gjelder EUs kvotesystem og Norges tilslutning til det, så prøvde jo vi å få tettet de smutthullene som er der med at vi skal kunne oppfylle en del av dette av utslippskuttene utenlands. Dessverre så fikk vi ikke flertall for det. Arbeiderpartiet var med den gangen i forrige stortingsperiode på det, men jeg er ikke helt sikker på at jeg er med på det nå lenger.
Men EUs klimakvoter har jo faktisk effekt. Det vi har lagt fra oss i klimapolitikken, som jo datert tilbake i 2015 eller 2016, er jo oppkjøp av såkalte CDM-kvoter, som har lite, eller, lite klimaeffekt, eller i verste fall kan bidra til å forsterke klimagassutslippene utenlands. Det har vi lagt fra oss, og så er det jo interessant at i forslag til ny klimalov som kom i desember, begynnelsen av januar, så har regjeringen foreslått at man skal se på muligheten for oppkjøp av utenlandske klimakvoter. Noe vi burde lagt bak oss for lengst i norsk klimapolitikk. Men noe av hovedproblemet her er jo at hvis vi baserer vår klimapolitikk på å betale andre land for å kutte sine utslipp, så vil det på sikt gå ut over norsk industri. For da bidrar vi til omstillingen andre plasser, vel og bra, og gir utslippskutt. Men norsk industri blir hengende etter som en fossil sinke, og det vil på sikt ikke tjene oss. Men der er vi også inne på dette når du snakker om industri. Da, og da trenger man jo mer fornybar kraft for å etablere industri, også i Norge. Og tidligere i dag så hørte vi blant annet min kollega Kirsten Øystese snakke om hvor mye fornybar kraft de har fått på plass i EU på veldig kort tid, og selvfølgelig også da, etter angrepskrigen i Ukraina. Men hva kan Norge lære av EU? Det går sent i Norge å få på plass ny fornybar kraft. Ja, og det går sent også med energieffektivisering. Energieffektiviseringsdirektivet fra EU burde jo ha vært på plass for lenge siden i Norge. Kravene som nå kommer også på utbygging av solenergi burde ha vært på plass. Så har jo også Norge bygd ut en del fornybar energi de siste årene, og noe av det har hatt ganske stor skadevirkning på naturen. Vi har jo Fosen-saken friskt i minne enda. Så her er det en balansegang mellom naturhensyn og hensynet til utslippskutt. Men man trenger jo mer kraft. Vi trenger mer kraft, vi trenger mer fornybar energi, og der som Norge må satse fremover, det er havvind, det er solenergi, det er energieffektivisering, og når det gjelder landbasert vind, så tror vi at tida for de store utbyggingene i naturen, den er forbi, men vi kan ha mindre anlegg, såkalt nærvind, som det står i energikommisjons rapport, som da er tilknyttet industrianlegg eller i allerede ødelagte naturområder. Energikommisjonen peker jo på at vi trenger opp mot 40 terawattimer med ny fornybar energi opp mot 2040 dersom vi skal nå klimamålene våre, og da må vi opp i et raskere tempo enn det vi har sett til nå. Konsesjonsbehandlingen for vindkraft sto jo stille i nesten 3 år. Og hvorfor gjorde den det? Jo, fordi vi ikke forankret dette godt nok hos folket. Vi så utslaget av manglende samfunnsaksept, manglende folkevilje, så det kan vi lære av. Vi kan også lære av hvordan vi kan lære av både hvordan de foretar konsesjonsbehandlingen i andre land der de legger mer opp til lokal medvirkning, men vi kan også lære av at det går raskere i andre land. Det er ikke slik at behandlingen vår av søknader av konsesjonssøknader skal bli dårligere, men vi kan jekke opp tempoet med stor fordel. Hvis vi skal gjøre det, og samtidig ta hensyn til demokrati og folks medvirkning, så må det offentlige mye mer inn på miljøkartlegging av områdene i forkant. For det vi har sett er jo at en del av de miljøkartleggingene som har vært gjort av utbyggerselskapene har vært alt for dårlig. Og det med forankring i befolkningen, det er jo helt avgjørende for å få tempo på ting. Ja. Men verden er jo langt unna å være i rute til å nå Paris-målene, og tenker dere at EUs lederrolle i energiomstillingen gir håp om et slags temposkifte, også andre steder i verden, hva tenker du, Anne? Definitivt, også fordi EU jo er en pådriver for mer ambisiøse mål når vi kommer til de globale klimaforhandlingene på COP. Og så er jo vårt mål, for Venstres del i hvert fall, at Norge skal bidra nettopp her til at EU tar en ambisiøs og offensiv rolle overfor andre utslippsland. Mm. Gå videre til det nye som dukker opp denne uka, den nye
forslag til strømmarkedsreform som EU nå har kommet med, og som EØS-relevant. Det betyr at det skal inn også i norsk lov, og som vi har hørt Alf Ole Ask snakke om før her i dag, målet med reformen er at forbrukerne skal kunne velge mer fast pris, lange kontrakter, unngå de verste prishoppene, og så skal det også være en plikt for medlemsstatene til å beskytte de svakeste forbrukerne, for at de kan, ja, sånn at ikke de trenger å miste strømmen når den blir for dyr. Og så skal det bli lettere da, som dere har vært inne på, for nabolag å bygge ut fornybar energi som sol og dele strømmen i nabolaget. Mange gode forslag her. Hvordan vurderer dere dette i forhold til Norge? For dette må jo inn i norsk lov etter hvert. Bør ikke dette inn ganske fort? Jo, definitivt. Og det med nabolagstrøm fra solenergi er jo noe som vi har jobbet lenge med. Å få at du skal kunne dele det uten å, at brukeren betaler elavgift og nettleie for det. Det har vært det ble jo vedtatt i Stortinget i 2016, men er fortsatt ikke på plass. Så det har jo tatt alt for lang tid. Og så er det med reform av strømmarkedet viktig. Det å få ned prisene sånn at folk både i Europa og Norge ikke må slite med de skyhøye strømprisene. Det å få mer fast priskontrakter. Vi har tatt ordet for å få skrota alle disse strømsalgsselskapene og erstatte dem med et statlig organ som står for kjøp og salg av strøm uten profitt. Men det er viktige ting fremover. Skrote de selskapene, er det noe du kan gå inn for? Jeg vil nok heller sette på hvordan vi kan stille strengere krav til strømselskapene slik at forbrukerne ikke blir utsatt for villedende markedsføring eller lurt å inngå avtaler som de, der de ikke helt vet hva som, hvilke premisser det, eller forutsetninger det er på. Men mange av de tiltakene som du nevnte er jo nettopp i tråd med regjeringen, så det brede flertallet på Stortingets ambisjoner for en strømmarked i Norge akkurat nå. Og derfor så er det jo litt pussig egentlig at Senterpartiet har gått ut og varslet at de ikke har lyst til å gjennomføre den nye energimarkedspakken mens de sitter i regjering. Ikke bare er det i tråd med den politiske linjen som føres, men det er også en god videreutvikling av det strømmarkedet vi allerede har og som vi deltar i internasjonalt. Men politikk er politikk. Mange hensyn å ta. Ja, og når det gjelder EUs fjerde energimarkedspakke, så er det både bra og dårlige ting i den. Vi er også mot å avgi mer suverenitet, og nå ser vi at Høyesterett skal behandle denne ACER-saken som Stortinget vedtok tilslutning til. Og det Høyesterett skal vurdere er jo om Stortinget hadde lov til å fatte vedtaket man gjorde på den måten man gjorde. Og de skal vel avgi før jul, så vidt jeg skjønner? Ja, så det blir jo spennende å se. Jeg skal ikke spå utfallet av det, men der snakker vi om suverenitetsavståelse, og vi ser jo at ACER utvikler seg til å få større innflytelse over de enkelte lands strømpolitikk. Akkurat dette trenger vi mer diskusjon om i det offentlige rom, så det får vi komme tilbake til, for der er det såpass mange detaljer og påstander i den diskusjonen at det må belyses veldig saklig. Et siste spørsmål. Norge har jo tjent store summer på å selge mer gass til en enormt høy pris. Noe som har kostet husholdningene dyrt og industrien dyrt i Europa i det siste året. Og dette er jo i prinsippet penger som egentlig de kunne ha beholdt i EU, hadde ikke systemene vært som de var. Bør Norge da lage prosjekter, eventuelt sende noen av disse inntektene tilbake i en eller annen form til EU for å da bidra til det grønne skiftet, for eksempel? Først og fremst så bør Norge bruke noe av de enorme inntektene på gjenoppbygging av Ukraina og på de landene i verden som rammes desidert hardest av de økte energiprisene, og det land i sør. Og der fikk jo SV gjennomslag i budsjettforhandlingene for at vi fortsatt skal ha 1% av BNP til bistand, og at det ikke skal være land i sør som betaler for den hjelpen som vi nå gir til Ukraina. Så Europa sliter med høye gasspriser, ja. Men det er andre land utenfor Europa som sliter enda mer. Men det Norge kan bidra med inn i Europa, nå har jo alle partiene støttet den økte gasseksporten fra eksisterende felt. Men vi bør fremover også satse mer på både sol- og energieffektiviseringstiltak i EU. Vi har jo fortsatt noe av solindustrien, selv om REC har
kuttet en del på produksjonen, men det er fortsatt muligheter. Godt spørsmål. Vi I Venstre vi jo tilhengere av at Norge skal bruke de ekstraordinære inntektene også til de ekstraordinære utgiftene, både I Ukraina og ellers I det globale sør som Lars nevnte. Og så når det kommer til hvordan vi kan bidra til den grønne omstillingen I Europa, klart vi kan godt se på innretningen av EØS-midlene, der Norge jo har stor makt til å bestemme vilkår, formål og så videre. Men I tillegg til det så tror jeg nok vi bidrar best ved å delta I det felles europeiske energimarkedet, ved å eksportere og importere, fordi da bidrar vi nettopp til å sikre fleksibilitet og forsyningssikkerhet, og til at flere land kan nettopp bruke fornybar energi fra Norge fremfor å lene seg på gass. Og det jo nettopp ved å bygge ut flere utlandskabler for eksempel, at vi kan integrere oss tettere I dette samarbeidet. I tillegg til at vi også bidrar på vårt vis gjennom å nettopp utvikle gode løsninger som medfører at nullutslippsteknologi blir rimeligere gjennom å satse på CCS, der Norge jo allerede har et fortrinn, men der vår teknologiske utvikling også kan bidra til at flere land kan ta dette I bruk. Da lar vi Lars Haltbrekken få en to-linjers kommentar til dette, for det vil ikke du ha utstått. Det ikke mangel på kabler til utlandet I dag. Vi eksporterer relativt mye, så jeg tror ikke det noen begrensning, og vi har sagt nei til nye mellomlandsforbindelser nå, fordi at det vil bare øke prisene på, til forbrukerne I Norge, og også være en trussel mot norsk industri. Her det delte meninger, det kommer vi tilbake til. Takk for at dere kom. Tusen takk. Da må vi runde av her I dag, så tusen takk skal dere ha alle sammen.